På tide med en ny sponsor til Tider Penger, og den her har vi gledet oss til. Jeg visste at det var en sjanse for at de kom til å komme, og det har vært en så stor suksess. HelloFresh er så bra, og jeg kvier meg for alle de her. Det har vært mange forskjellige sånne matleverandører på, med sånne esker. Det har jeg alltid kvier meg for jeg har aldri syntes det var spesielt appellerende, så jeg har hørt litt forskjellig, men HelloFresh har et veldig godt rykte, og gleder meg til det. Det er 25 retter du velger mellom på hjemmesiden, og så får du det levert på døra. Utrolig smidig prosess for levering, nedtelling på hjemmesiden til siste minutt før de kommer. Du får det i stor eske, også minimalt med emballasje. Alt er merket veldig tydelig, det meste pakket inn i papir. Du bare legger det i kjøleskapet, og så når du skal bestemme hva du skal spise, så tar du ut de matkortene, og så velger du ut om det er det ene eller det andre, og så bare plukker du ut de bokstavene fra kjøleskapet. Kun ikke vært lettere. Og kvaliteten på råvarene er så utrolig høy. Altså uventet høy, rett og slett. Og resultatet er, jeg spiser masse ting jeg ikke hadde tenkt å spise. Jeg spiser sunnere enn jeg hadde tenkt å spise, fordi at jeg kan planlegge litt på lengre sikt. Det er billigere enn det ville vært hvis jeg skulle lage mat. Og i det hele tatt, det er enklere å, altså hele greia er enklere. Og så er det det, jeg bor alene, jobber hjemmefra. Så for meg er det her helt optimalt. Så den matkassen jeg hadde er egentlig to porsjoner. Og så deler jeg det opp til to måltider. Og full disclosure så har jeg fått en sånn rabattkode fra HelloFresh for å teste det. Men jeg kommer til å fortsette med det. Så det er helt uten tvil. Hvis du bestiller så går du inn på hellofresh.no og så skriver du inn kodeordet penger. Og da får du da altså rabatt på 30% første uka, 30% andre uka, 20% tredje, 20% fjerde og 20% femte uka, gratis leveranse i tillegg. Den totale rabatten på de fire første matkassene du får er da 1369 kroner. Og jeg tror du blir å gjøre som meg, jeg tror du blir å fortsette etter de fem uker, for det her er en virkelig bra opplevelse. Og det er at det presser meg litt inn i et bedre mønster også. Kunne ikke ha vært en bedre sponsor. Så fornøyd. HelloFresh.no kodeord penger. They mistook leverage for genius. Leverage for genius. I would recommend Japan. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Det her er episode 205 av podcasten Tid er penger, en podcast med Peter Warren. Dagens episode så skal vi snakke litt om starten med ranting, så bare skip det hvis du ikke liker rant. 10 minutter inn, sikkert. Og så er det snakket litt om sist uke, men også første kvartal. Det har vært et heidundrende start på året. Og så skal vi gå inn på oljemarkedet, vårt store nyheter i helga. Snakke en del om dollar som valuta. Og så skal vi prøve to nye, eller vi er litt starten på et nytt format, så reklamen i dag kommer det verdt å høre på også som innhold. Så, men jeg tror vi har veldig mye i dag. Vi bare går i gang med episode 205. Denne episoden er sponset av IG. IG har jo vært med til det penger fra, egentlig fra starten av. Vi hadde et lite avbrudd på et års tid, men vi har jo hatt samarbeid med dem lenge. Og IG har en veldig god mobilapp, og i påsketiden så kan det være greit å fokusere på den. Der har du tilgang til alt du har tilgang på hjemmesiden, eller hvis du bruker terminalene utrolig fleksibelt og absolutt foretrukken egentlig for veldig mange. Da kan du gå gjennom de forskjellige typer kontoene. Med IG så kan du, så er det separert, så CFD er en konto, Barriers and Options er en konto, og Turbo 24 er en konto. Du kan flytte penger mellom, men det er separert. Og det er jo tre forskjellige typer instrumenter. Og før vi går videre, så skal jeg også minne på at vi har et event sammen med IG den 9. mai, der vi skal ha live podcast, og det skal være litt gratis mat og diverse andre ting. Du kan gå på ig.com/no/event, så kan du melde deg på der, men det er mulig at det er allerede utsolgt. Det er veldig mange som har velt seg på. Og ellers så kan du, hvis du har lyst til å prøve IG, så kan du gå på ig.com/no, eller så kan du bare laste ned appen, google IG, og kan du holde på med det i påsken. God påske, Peter! God påske. Det er jo virkelig fint vær også. Ja. Det var, vi startet påsken med å kjøre land og strand rundt, og jeg må jo si at det var ganske påfallende hvor mange danske bilskilt jeg så på veien nordover. Og jeg tenkte tilbake det du hadde sett i skibakken
Norge er blitt et slags Europas Thailand og noe sånt. Der, det er blitt så billig årsaker, å feriere. Det ene er at det har vært lite snø i Europa, det andre er at krona har falt så mye at man oppfatter, at vi i det minste så oppfatter utlendinger i Norge for å være et billig land. Og det presser jo hotellpriser og alt mulig sånn opp i Norge, det er bare så det jeg har sagt. Ja, men det blir jo sånn at vi, altså nordmenn blir straffet, mens en håndfull familie som kontrollerer de få eksportsektorene vi har, blir utrolig mye rikere på det. Og så har du, alle nordmenn må importere inflasjon, få svekka kjøpekraft, altså, og alt det her er for å bevare nominelle norske boligpriser. Mm. Mens hvis du tar og priser norske boliger i en annen valuta, sånn som i Sveitserfrank, så har jo ikke boligprisene økt siden 2006. Ja, det er ganske skremmende, for jeg tror ikke det er så mange som har sett på den. Fordi der ser du det veldig godt. Jeg er helt enig, jeg ble også sjokkert da vi målte norske boligpriser i Sveitserfrank, for eksempel. Det var liksom sånn, jøss. Hva synes du om liksom å bruke Sveitserfranken som en sånn objektiv valuta? Jeg satt og testet forskjellige valuta på norske boligpriser. Og jeg synes Sveitserfranken føles som en slags sånn nøytral versjon av verdi på en måte. Hva er det for jeg valgte den? Ja, bortsett fra at liksom den peggen som ble løftet i 2015, da, ikke sant? Den har jo i januar 2015, den er klart at den utgjør mye i så måte hvor Sveitserfranken hadde blitt holdt kunstig lav mot euroen. Og så var det 15. januar, var det ikke det? I 2015 så velger da sentralbanken uten varsel å heve den og ta bort den. Og resultatet var jo at Sveitserfranken styrket seg dramatisk, og dessverre så gikk mange nordmenn gikk faktisk over ende på den, fordi de hadde blitt anbefalt å ha boliglånene sine i Sveitserfranken, fordi det tjente rådgivere og banker mer, hadde høyere marginer på å låne ut Sveitserfranken enn de hadde på å låne ut kroner. Og resultatet var jo at folk fikk jo nesten doblet lånene sine, det de skyldte over natt, det var jo helt vanvittig. Det var jo helt forferdelig den gangen, husker jeg. Så. Ja, men det er litt urovekkende, fordi at altså, Norges Bank nå sitter jo med en sånn her trippelhodepine på en måte, eller for de sitter jo på en måte, så har du norske boligeiere som er tungt belånt, og vi leste jo at DNB-ansatte blir drapstrua og så videre av kunder, som er selvfølgelig forferdelig, men det illustrerer jo også at man er under mye press, sånn at det er jo noe Norges Bank må ta hensyn til, at det er så mange som eier bolig i Norge med flytende renter. Men så har du på den andre siden, så har du jo inflasjon, at vi importerer jo, sånn at alt drivstoff for eksempel i Norge er jo importert, så det er jo mye, mye dyrere for hver prosentpoeng krona svekker seg, og så har du 60% av matvarer importeres, mer eller mindre, Norge produserer jo omtrent ingenting av forbruksvarer, så alt vi kjøper blir importert. Sånn at vi importerer ganske mye inflasjon bare med svak kronekurs, og så har du da det her at man må holde boligprisene oppe, for man kan ikke heve renta for mye, fordi at man er så redd for å knuse boligmarkedet, som er også veldig forståelig. Og så har du oljefondet på toppen av det hele, der Norges Bank, sentralbanksjefen, er styreleder i oljefondet. Og oljefondet prises jo i kroner. Sånn at så lenge man svekker kroner, så vil jo det tallet være vedvarende stort og økende. Så det er liksom tricky, den der trippelrollen på en måte. Jeg misunner ikke sentralbanksjefen. Nei, altså når det gjelder akkurat boligmarkedet, så i hvert fall på meg så virker det som regjeringen gjør det de kan for å knuse dette boligmarkedet, altså for å få det til å svekke seg. Altså, og da tenker jeg på med skatter og avgifter Altså renten den får sentralbanken stå på, men kostnadene ved å ha egen bolig har jo gått gjennom taket. Det er jo helt merkelig på en måte at du skal da beskattes for en ikke realisert gevinst. Altså, så dersom boligmarkedet, altså tenk deg, altså Norge er jo et av de landene hvor man er hele tiden
blitt oppfordret og oppmuntret til å kjøpe egen bolig. Det har liksom vært en greie i Norge at folk skal eie sin egen bolig. Være seg om det er en leilighet eller om det er et hus. Og så gjør man det, ikke sant? Og så jobber man hardt og for å få opp den egenkapitalen som er nødvendig, og så har man gått og kjøpt seg et hus, og så har du kanskje liksom det, fått realisert drømmen din på den måten, og tenker på at der skal du leve og bo, og der skal du bli gammel, og hele den biten der. Og så er da det underliggende politiske klima så volatilt, at du vet, altså i hvert fall har blitt det, at altså kostnadene som du hadde og som du kunne se for deg er liksom blitt fullstendig forandret, og du har jo ingen sjans til å holde tritt med dette, fordi når du hiver inn eiendomsskatt og da gjør det på basis av det myndighetene mener, altså hvis du har en stigning i boligverdien, så er jo ikke det noe som de som bor i boligen får glede av, med mindre de selger boligen, men da må de ut og kjøpe en tilsvarende dyr bolig, men de får ikke egentlig noe glede av den. Det er jo på en måte sparepengene dine som er satt i det du på en måte, i drømmen din da. Men når verdien av den boligen går opp, så øker skattetrykket, fordi nå skal man ha eiendomsskatt, og så skal du ha formuesskatt, fordi det kan være at den boligen drar deg da opp i et område hvor du skal betale formuesskatt, og det gjør den høyst sannsynlig. Og så har du på en måte ikke, det er ingenting med inntektene dine, definitivt ikke for pensjonister, som holder følge med dette, og så ender man med at det man kjøpte, den drømmen man hadde, blir knust fordi det er en mark-to-market av boligen din, som du ikke har tenkt å selge. Du har tenkt å bo i den til du dør. Jeg hørte nå nylig om noen som hadde overtatt bolig fra sine foreldre. Det var lenge siden de hadde overtatt denne boligen fra foreldrene, og så sitter de nå med det, og så er kostnadene økt så voldsomt at de er begge pensjonister, at de har ikke råd til å bo i boligen lenger. Og så de hadde håpet at dette skulle gå i generasjoner, og så datteren fikk tilbud om å kjøpe, men når datteren så hva dette ville koste i form av avgifter og skatter, så har ikke hun råd til å kjøpe det heller. Så de er nå tvunget ut av på en måte sitt drømmehjem, om du vil, og til noe, til å kjøpe noe helt annet. Og selvfølgelig vesentlig mindre, fordi de har ikke råd til å betale denne eiendomsskatten og disse avgiftene som nå settes opp. Og de settes opp, altså det går opp vanvittig i forhold til inflasjonen, altså mange ganger inflasjonen. Og det er ingen som reagerer, så min konklusjon er jo at denne regjeringen har tatt for seg å knuse dette boligmarkedet, så du får renteoppgangen som riktignok ikke regjeringen står bak, det er på grunn av inflasjon og noe som sentralbanken reagerer på. Men så i tillegg så øker man da skatter og avgifter, og ikke bare på nasjonalt nivå, men i tillegg så får du da på kommunalt nivå, på en sånn måte at det er jo kun de virkelig rike som kan bli sittende med boligen. Og det betyr at det blir færre på markedet. På et eller annet tidspunkt så brekker dette her, fordi du har gjort det så vanskelig og så dyrt, at det er kun et fåtall som har råd til å sitte med boliger. Altså å eie dem, i hvert fall hus. Og da blir det liksom noen få, og du kan si at noen få sitter med den der makten, og du ikke har en jevn etterspørsel etter boliger, så er det de få som kontrollerer prisen. Og de vil jo selvfølgelig ikke, de skjønner jo det at nå er det færre på markedet som har råd, og dermed så vil de by mindre. Så du kan si at de som solgte og flyttet til Schweiz, genialt. De så den tegningen, de så hvor dette her er bar, de så den usikkerheten, og tenkte, enough of this shit, I'm out of here. Så jeg tror det var et tidsspørsmål før noe brekker her. Men så får vi se om det er riktig eller ikke, men altså, du skal hele tiden betale etter en mark to market, så du kan si at hvis du betaler, la oss si at,
at boligen din er blitt verdt 12 millioner da. Og så dette markedet så plutselig er den verdt 8, da har du likevel kanskje i mange, mange år betalt en skatt som det har vært 12, på 12 millioner som du aldri har fått noe ut av. Nå er den verdt 8, men du får jo ikke igjen noe av dette her. Kanskje du må selge den når den er 6. Du får jo ikke igjen det andre. Altså, det er en skatt på mark to market. Det er en merkelig innretning, altså. Jeg har ikke tallet på det siste i den skatt, men jeg prøvde å finne nå hva totale provenyet er. I 2015 var det 1,1 milliarder, som er et veldig liten del hvis du ser opp mot statsbudsjettet. Og, men hvis du ser da opp mot den fylkessammenslåing, eller reversering av fylkessammenslåingen som har skjedd, så koster jo det 690 millioner. Så hvis vi da anslår at å gjøre fylkessammenslåingen koster omtrent det samme, så hvis de hadde bare droppet hele det der, enten droppet å reversere det, eller droppet hele greia, så kunne man ha droppet eiendomsskatt et helt år i Norge. Det er et godt poeng. Og altså, jeg er fortsatt til gode å møte et eneste menneske som forstår hva som er poenget med, for det første konseptet fylke, det er jo helt absurd. Det tror jeg ikke er det så mange som forstår. Men også den her fram og tilbake greiene, altså, med unntak av de få personene som jobber i fylket og jobber i en eller annen del av kommuneadministrasjonen og sånn, så vet jeg ikke hvem andre det berører. Annet enn at man liker den ene eller andre veien og bruker liksom nesten en milliard kroner på symbolikk når, som du snakker om, eiendomsskatt er nesten like mye, så føles det veldig bortkastet, altså. Ja, det er liksom, det virker helt det virker helt meningsløst meg. Altså, i dag, jeg tror det var i dag morgen, så hører jeg tror det var ordføreren, kan være at det var noe annet, men i Hemsedal som forklarte hvor viktig det var med eiendomsskatt, og det var fordi det kom så mye turister, det var så stor turiststrøm til Hemsedal, at de måtte ha eiendomsskatt for at dette skulle gå rundt. Altså, så implicit så sier han at all den turisttrafikken som kommer, alle de som står på ski, de legger ikke igjen penger. Det går ikke med overskudd av de penger, alle de nye inntektene de får. Det, altså, ja, really? Men det går vel ikke overskudd til kommunen. Altså, kommunen får vel eiendomsskatt. Blir jo skatt av det, da. Det blir, ja, jo det blir skatt til staten, altså, men ikke til, ja, kommunen. Ja, men det blir jo også til kommunen helt garantert. Men hvis ja, men eiendomsskatt går rett til kommunen, eller halvparten til kommunen, tror jeg. Eller. Ja, nettopp. Du, apropos det, sveitserne, bare si en ting. Ja. De som har flyttet og flagget ut, hva er det 8% kroner har svekket seg mot sveitsefrangen i år? Ja, det kan gå til, jeg har ikke sett på det. Ja. Så, altså, snakk om å få en liten, hva det heter, sånn liten cherry on top, ja, ja. Når du flagger ut og unngår skatten, og hvis du da flagger ut pengene og flytter dem inn i UBS eller et eller annet, så får du faen meg 8% avkastning på pengene, ja, bare på å ikke ha det i norske. Ja, det er deilig å være, det er deilig å være norsk i Sveits, det er i hvert fall helt sikkert. Men jeg skjønner ikke, også han der ordfører, han dro jo selvfølgelig Vedum-kortet, det der at liksom at sykehus og ingenting kunne fungere hvis man ikke dro inn disse skattene, da var det kroken på døra. Altså, hvor mange ganger har Vedum dratt det, at liksom, nei, du må omtrent legge ned sykehus, og du må legge ned politiet, det vil ikke være en barnehaveplass å oppdrive, hvis han ikke får inn, hvis han ikke får kjøre opp avgiftene, og skattene. Hva med alt, altså, og det er helt se bort fra de enorme inntektene som landet har hatt, som følge av de høye energiprisene. Helt se bort fra det. Og at det er liksom den momsen på strømmen, strømmen koster 12 øre, og vi betaler 10 ganger, ikke sant? Det er helt vanvittig. Men far for å bli politisk igjen. Du, vi har glidt over det for lengst. Vi prøver å moderere det så mye som mulig, men noen ganger man kan ikke tillate hva som helst. Eller. Nei, det er jeg enig i. Og det er velgerne også, for øvrig. Det her er din påskemarsipan. Jeg regner med at du ikke spiser påskemarsipan. Kan ikke du fortelle den første tingen du søkte på ChatGPT?
Ja, det var første jeg søkte, det var faktisk om kalorier fra karbohydrater og kalorier fra protein var det samme. Jeg vet at det passer sært, men det var en som påstod det for meg, at kalorier var kalorier, det spilte ingen rolle hvor det kom fra. Og jeg har gått og tenkt på det, kan det være riktig? Altså, og det var det jeg spurte. Det var det jeg søkte opp. Jeg har faktisk ikke brukt ChatGPT igjen, men det har noe med tid å gjøre. Jeg synes jeg fikk både omfattende og grundig svar. Det var vel egentlig smør på fleksene der, men det er en annen sak. Jeg prøvde et artig spørsmål til ChatGPT i går. Jeg kom på at det har jo så mye data, så spurte jeg om sånne obskure korrelasjoner i historien. Det var en ganske artig måte. Fortell meg om obskure korrelasjoner. Og da fikk jeg mange svar. Altså ting som korrelerer med hverandre. Fordi at hvis du har lest alle bøker på jorda, hvis du har lest alt datasett, så er det interessant. Hva er det du ser som korrelerer? Eller hva er det som kanskje man aldri tenker på som korrelasjoner? Det synes jeg var et ganske sånn artig ting å stille. Og da er det for eksempel smørproduksjonen i Bangladesh. Den hadde jeg ikke hørt om. At det er forhold det er mellom smørproduksjon i Bangladesh og utviklingen til det amerikanske aksjemarkedet. Ja, altså jeg har jo funnet en del sånne gjennom tidene, nettopp fordi, for å forklare folk at korrelasjon og kausalitet ikke er det samme, ikke sant? At korrelasjoner kan være tilfeldige, men altså vi tillegger jo veldig ofte at det er en kausalitet, altså tilsvarende kausalitet bak det, men det er ikke det, så man må ikke ta feil av de to. For øvrig bare... Jo, men er ikke du enig i at det er artig med å se på et datasett som har uendelig å høre på korrelasjoner som du kanskje ikke har tenkt på? Jo, absolutt. Absolutt. Det er jo noe som heter spurious correlations, som man skal være forsiktig med, ikke sant? Det korrelerer amerikansk forbruk på romfart, korrelerer med selvmord, med henging, for eksempel. Altså, det er ganske... Altså, tilfeldigvis korrelerer, ikke sant? En såkalt spurious correlation. Ja, altså du har, som du sier, spurious correlations, ikke sant? Og man trenger av, altså man må gjøre en sanity check av og til i forhold til kausalitet, men noen ganger så kan det, er det jo nettopp det at man fanger opp en eller annen sak som man ikke har tenkt på. Altså man fanger opp en kausalitet som man ikke har tenkt på, og sånn sett så er det jo bra, fordi det får deg til å tenke, men det må få deg til å tenke. Hvis ikke, så bare godtar du resultatet, og det kan være ekstremt farlig. Men det er det som er artig med AI og kunstig intelligens generelt, og kanskje algoritmer, er jo at du kan finne kortsiktige korrelasjoner som kan kanskje ikke være så godt kjent i markedet. Altså, det er jo så komplekst, verden er jo så kompleks. Ja, men altså det kortere en korrelasjon er, det er mer liksom forsiktig må du være i forhold til den, ikke sant? Så du vil jo gjerne ha så mange datapunkter som mulig, og altså noen ting er jo ganske opplagt at det kan være korrelasjon mellom, mens andre ting så krever det liksom at du, ja, den der skjønte jeg ikke, hvorfor er det? Og så bruker man litt tid til å tenke, og så kan man kanskje teste forskjellige hypoteser på det, og så finner du ut at det der var rett og slett en tilfeldighet. Det er rett og slett en tilfeldighet at de to tingene har korrelert i en periode. Ja, kan ikke jeg bare, altså bare unnskyld, altså hvis folk lurer på hvorfor jeg sjekket ChatGPT i forhold til kalorier fra protein og kullhydrater, det er rett og slett med fordi jeg har testet nå i et halvt års tid, så har jeg testet hvor mye kroppen tåler når den er tom. Altså det der at man ikke har spist, altså siden dagen før, altså du har spist middag dagen før, og så drar du ut og trener på påfølgende morgen, sånn i 7-8-tiden, hvor lenge kan jeg holde på før jeg treffer veggen? Og dette er sikkert veldig individuelt, og kan godt hende at det har noe med alder å gjøre og alt mulig sånn,
Men jeg ser at for egen del så ligger det rundt 2 timer og 45 minutter, og da snakker vi om med relativ, altså ikke intensitet, altså jevn intensitet opp i over 80%, men ganske brukbar intensitet. Så ligger det et eller annet sted der, fordi da har kroppen nok sukker i muskulatur og så videre fra dagen før, til at du ikke går tom. Men når du først begynner å gå tom, så kan jeg love deg at da går det fort nedover. Jeg har hatt noen skiturer hvor jeg plutselig hamnet ut i terreng hvor det ikke går løyper lenger, og så må du liksom trampe deg gjennom. Og så er, jeg tror et av de øktene ble på 4 timer og 30 eller et eller annet sånt, og da må jeg si at jeg hadde det veldig vondt mot slutten, men det er ikke verre, bare så det jeg har sagt. Jeg har en sånn der pose med sånn nødgel i lomma som jeg ikke har brukt, men som er der i tilfelle det blir helt svart. Men jeg må innrømme at det blir ganske svart, og psyken din går i voldsomme bølger når du begynner å bikke over 3 timer. Da er det ganske ubehagelig. Men det er interessant å prøve å finne de tegnene på at du er i ferd med å gå tom, sånn til senere, for du vet når er det jeg trenger egentlig å fylle på. Det er forbausende at man kan liksom gjøre unna en 3 mil på ski uten å ha noe i kroppen og uten å liksom møte veggen. Det hadde jeg ikke trodd hvis jeg ikke hadde rett å teste dette her på forhånd. Så det er litt med det. Det er sært. Nå skal vi gå inn til et sponset intervju med Instabank. Da har vi CEO, som er Robert Berg, og så har vi Christian Haug fra Instabank i tillegg. Og der vi kan snakke litt med dem. Vi har et produkt som heter Med deres egne ord, der vi kan snakke med selskaper på Oslo Børs for å lære mer om dem fra deres eget perspektiv. Her er Instabank. Da er det Per Christian Haug og Robert Berg fra Instabank som skal fortelle oss litt om dere. Og det er et sånt banalt spørsmål, men det er noe som vi ser overraskende ofte i finans. Det er at folk som handler i aksjer og omtaler selskap og sånn, egentlig ikke vet hva de driver med. Så jeg tenker vi kan starte der. Kan du fortelle litt om businessen deres? Ja, det kan vi godt gjøre. Jeg er da Robert Berg, leder i banken. Og også en av tre gründere som startet Instabank i 2016. Og vi jobbet sammen i Jabank. Og så Per Christian Haug, som er vår CFO, som er med her nå. Han har også fortid i Jabank, så selv om ikke vi har jobbet sammen der. Vi fikk til mye bra med Jabank, og den ble jo da solgt til Svenske Ressursbank. Og da var det jo nærliggende å tenke at fader, på så kort tid som vi jobbet sammen her, fikk vi til så mye, da det er en naturlig å prøve å gjøre dette fra scratch. Så vi går riktig ut fra hoppkanten, og derfor Instabank høsten 2016. Instabank er en såkalt neobank, det vil si en bank uten fysiske filialer. Vi er representert med både innlån og utlån i tre land, det er Norge, Finland og Sverige. Og som en kuriositet får vi si, som et tillegg så har vi også innlån fra tyske kunder, altså for å få euroinnskudd, gjennom et samarbeid med Raisin, som er en plattformleverandør, som vi da får kundeinnskudd fra tyske kunder. Vi er 42 heltidsansatte, og alle sitter på Skøyen. Vi har altså ingen folk på bakken i noe annet sted enn i lokalene våre her på Skøyen. Det er litt sånn om bakgrunnen vår i hvert fall. Hvor er det man tjener penger sånn som dere? For det er jo en del sånn nye type banker som har kommet, sånn, litt sånn internet-native banker, og med navnet dere så er dere jo veldig det. Men det er litt forskjellige forretningsmodeller. Hvor er det dere tjener penger, deres? Vi tjener penger på rentenettoen mellom utlån og innskudd, som vi hele tiden jobber med å optimalisere.
Og så er det jo, det med risiko er jo også viktig, fordi tar vi for høy risiko, så betyr det også da høye utlånstap som spiser av marginene våre. Så ikke sant? Det er jo rentenettoen, og da gjelder det å skalere utlån, og selvfølgelig at driftskostnadene våre ikke øker i takt med utlån. Så vi er veldig opptatt av å hente ut skaleringseffekter, og vi bruker jo selvfølgelig IT i stor grad for å automatisere og effektivisere prosesser, og som Robert nevnte, så driver vi jo alt fra Skøyen i Oslo, også i utlandet, og det gjør jo at vi skalerer veldig bra. Nå er det jo mye snakk om banker i media om dagen, og det er jo mye turbulens i amerikanske banker. Hvordan er det å være en bank i starten på 2023? Er det en ny hverdag, eller er det business as usual fra deres perspektiv? Jeg vil jo si at det i all hovedsak er business as usual. Det som har vært den største endringen i 2023, det er jo at altså rentenivået har økt, og det er etter mange år hvor det har vært nedadgående og på et veldig lavt nivå, men det er jo en normal del av businessen, og det har ikke gitt oss noen utfordringer. Når renta går opp, så blir det dessverre litt dyrere for de kundene som har lån, men til alle de av våre kunder som har innskudd i banken, så får de jo bedre betalt da, for å sette pengene sine i Instabank. Men sånn utover det, så er det vært relativt rolig. Vi har ikke hatt noen store kast, og det blir, som du sier da, mye business as usual. I den grad våre planer og alt det vi driver med er business as usual, for vi har jo også mye nytt og spennende som vi jobber med. Det har jo vært litt sånn det siste året, at ting som man tidligere kanskje syntes var utrolig kjedelig og uinteressant, som strømpriser og innskuddsrente, har blitt utrolig interessant. Og vi har jo tidligere snakket om bedriftsinnskuddsrente med andre vi har samarbeidet med, men jeg ser at dere virker å prise dere sånn at dere jakter innskudd. Er det riktig å tro? Ja, det er riktig det. Vi har jo bra utlånsvekst, og da er vi nødt til å ha en konkurransedyktig innskuddsrente for å også kunne øke innskudd, så vi har noen penger å låne ut. Så innskuddsmarkedet følger vi jo veldig tett og gjør nødvendige justeringer når det er behov for det. Er det store endringer der? For man leser jo så mye om det, men det er så spennende å høre med dem som ser ting fra innsida da. Ja, altså for et år siden så var vi i nærheten av nullrente på innskudd for de banker som konkurrerer om innskudd, og vi har jo siden den gang, og særlig fra sommeren i fjor, opplevd at innskuddsrentene har økt kontinuerlig, særlig i fjor høst, og så var det litt rolig på begynnelsen av dette året, og så ser vi kanskje nå at det nå begynner å trekke litt opp igjen. Men det er jo fortsatt en veldig billig og attraktiv finansieringskilde for oss. Hvordan er det fra sånn topplinje, bunnlinje relatert? Hvordan står det til med dere? Hvordan går utviklingen? Nei, utviklingen den har gått bra. Vi har jo hatt positivt resultat i alle kvartaler siden vi startet, med unntak av de to oppstartskvartalene, det vil si Q4 2016 og Q1 2017. Og det er noe vi er veldig stolt av og opptatt av. Ellers så går jo kvartalene sånn litt opp og ned, men den trenden har hele tiden vært økende. Og der vi er nå, så leverte vi jo et godt kvartal i Q4, og et for så vidt godt år i 2023, det var 2022. Det var litt forstyrret av et oppkjøpsforsøk som gjorde at vi brukte litt mer penger enn det vi hadde tenkt, og det påvirket oss litt. Men inn i 2023 nå så ser vi at vi har god vekst både på utlån og
Og når vi har god vekst på utlån, og vi tar riktig risiko som Per Christian var inne på, så, og vi følger med på å justere både innskudd og utlånsrenter, så betyr det økende inntekter og en god resultatutvikling. Kan du legge til at i fjor, i 2022, så hadde vi et resultat før skatt på over 8 millioner, så tilsvarer da ca. 2 millioner per ansatt. Og det har vært en stabil utvikling. De eneste kvartalene vi ikke har tjent penger er vel de to første kvartalene i bankens historie. Etter det så har det jo vært stigende overskudd. Vi har hørt snakk om at det har vært en sånn endring. Tidligere så har det jo vært i hvert fall et tiår med mye forbrukslån og mye sånn. Og så har vi hørt at det er en endring over til at folk refinansierer med sikkerhet. Er det en trend dere ser? Ja, det er absolutt en trend, og den har nok vært i noen år, så har den skutt fart etter at det skjedde. Altså, vi fikk disse nye endringene da, på regulatorisk side, som begrenset veksten innen usikrede krediter. Vi sier jo ofte at en av våre største styrker, det er endringskompetanse, og det er jo evnen til å fange opp de endringene som skjer i markedet, både på regulatorisk side og markedsside, og så lager vi nye produkter. Så vi lanserte jo da boliglån i 2020 og hatt en veldig god vekst på det, så nå er jo over 60% av våre utlån i Norge er jo nå boliglån og ikke så disse forbrukslånene. Og det ser vi jo at flere aktører har gjort det, spesielt de svenske aktørene er jo det store Nordax, Bluestep og så videre på dette markedet. Og nå ser vi at den suksessen vi har hatt med det, det kan vi ta med oss videre til andre land som ligner på Norge. For eksempel Finland, som også har en kultur og tradisjon for å eie boligene sine. Så det tror vi er noe som fortsetter. Hvordan er det å drive bank når ting snur? For vi har jo nesten ikke opplevd det i en moderne verden. Jeg prøver å tenke hva til siste gang det skjedde. Vi hadde jo selvfølgelig bankkrise på 90-tallet, men det var jo en urelatert til det jeg snakker om nå. Men det er jo når økonomien snur, så har jeg inntrykk av at banker går bedre. Ja. Er det noe forskning på det? Eller har dere noen forberedelser på hvis ting... Jeg vet ikke om dere har advart kundene mot at ting kan bli dyrere, altså ja. for alle. Jeg tror det som er med bank er litt det som du var inne på, Steve, at kanskje er det ting som virker litt sånn kjedelig å ha fokus på strømpriser, det er kjedelig å ha fokus på rentenivåer og så videre. Altså det å drive bank, det opplever jeg i hvert fall at det ble gjort i noen... Det skulle være fintech, og det skulle være så artig og fancy. Altså det å drive bank, det er jo, det dreier seg først og fremst om bankhåndverk. Og bankhåndverk, det er å passe på alle de kjedelige tingene. Og hvis du passer på alle de kjedelige tingene, og klarer å kombinere det med å ha innslag av fintech, da gjør du god business over tid og får en bra utvikling. Så i en tid som det vi er i nå, så tror jeg man ser at de som var veldig fintech-orienterte og bare skulle på en måte laste inn kapital fra investorene og vokse inn i skyene med å tilby fine kundeflater levert ut i fine apper og så videre, de glemte bankhåndverket. Og veldig mange av de ser vi nå sliter big time. Og en god del av de som startet samtidig med oss, rundt sånn 2015, 16, 17, ja, de norske aktørene, de er jo borte allerede. Wow. Så jeg tror når du bruker sånn begrep som kjedelig og sånn, og kombinert med bankhåndverk, så er det egentlig å peke midt inn i det som er kjernen i det å drive bank. Altså i bank er jo kjedelig et kompliment. Ja, det kan du godt si. Nei, men det er jo samtidig, det er jo, dette setter jo rammebetingelsene, det Robert nevner, og så er det jo utrolig gøy å være så, kan du si, koblet til det finansielle systemet og hvordan markedet endrer seg. Det du nevnte med, ikke sant, endring i rente, inflasjon og all sånne ting, alt dette påvirker oss, og vi synes jo,
det er kjempegøy å analysere endringene rundt oss, se hvordan det treffer oss og gjøre nødvendige endringer. Og da er det veldig fint å være en liten, effektiv, kompetent bank som har evne til å gjøre nødvendige endringer raskt. Men tusen takk for dere satt dere ned og snakket med oss. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Takk skal du ha. Fint det. Yes, skal vi gå over til første kvartal? Jep. Kan vi innlede litt med, når du snakker om korrelasjoner, ja. Det vi tok det opp, så kan vi se på en korrelasjon som har vært ganske tydelig de siste årene, og det så vi igjen i første kvartal. Vi har hatt en generell oppgang i markedene, børsrally, og det korrelerer ganske fint med 1000 milliarder dollar som er tilført i ny likviditet til markedet i første kvartal. Fordelt mellom kinesiske sentralbanken, japanske, ECB, og så har jo Fed bidratt med en rekke ting. Ikke helt QE, men jeg vil si at det er liksom QE by a different name. Det er samme hvordan du gjør det. Du finner bare nye måter å gjøre det samme på. Og det fortsetter å funke, men kanskje litt mindre potent enn de siste pengetrykkingen. Så vi får jo håpe at det her fortsetter til evig tid, fordi at hver nedtur blir møtt med pengetrykking. Og da må det jo fortsette, fordi at den dagen det slutter å funke, watch out below. Ja, altså jeg håper jo virkelig ikke at det fortsetter til evig tid, men jeg må erkjenne at det har liksom, det er en veldig høy korrelasjon, og jeg har noen grafer på det også, bare så det er sagt, men mellom pengemengde og børskurser, altså når de sprøyter penger inn i økonomien. Hvordan måler du pengemengde? Måler du M2 da, eller? Ja, for eksempel. Men du kan også måle altså, sentralbankbalanser, ikke sant? Men hvis du ser på sentralbankbalanser, og som du akkurat påpekte, USA liksom bråreverserte sin nå, i frykt for at du skulle få en bankkrise i USA. Og det, altså, vi opplevde jo selvfølgelig noen dager med usikkerhet, men det er tydelig at mens vi opplevde usikkerhet og liksom være litt forsiktig, så opplevde sentralbanken i USA, de måtte ha stirret rett ned i the abyss, for de reagerte jo umiddelbart og reverserte jo da over 2/3 av den kvantitative innstrammingen som har vært. Den er blitt reversert, altså man har pumpet penger tilbake i markedet, og altså QE forever, altså hvis du vil kalle det det, da håper jeg, altså det betyr fortsatt at man bruker skattebetalernes midler til å redde finansinvestorer og for så vidt banker også i dette tilfellet, og for så vidt i 2008-tilfellet. Og det mener jeg at samfunnet for øvrig, altså de som betaler for det, ikke de som nyter godt av det, de som betaler for det, de blir ikke kompensert for å være et forsikringsselskap for hverken banker eller folk med finansformuer. Her er det noe galt, her er det noe fundamentalt galt, og så skulle man hatt en sånn forsikring, så burde man, altså det sier seg selv, det bør man betale for. Så kan man diskutere hvordan man bør betale for det, og det er greit nok, men ellers så er det en gratis opsjon, og vi vet at gratis opsjoner er feil. Hvorfor? Fordi altså, ene er at man, altså, du prøv å forsikre bilen eller huset ditt gratis i et forsikringsselskap, ikke sant? De ville le på seg brokk hvis du foreslo det. Så det er en økonomisk side ved det. Det er også et fantastisk begrep, jeg har aldri hørt det. Le på seg brokk. Ja, men det tror jeg virkelig de ville. Og den andre delen er den sosialøkonomiske siden ved det, og det er jo at vi lærer jo ikke robusthet hvis vi hele tiden skal lene oss på en forsikring som vi ikke betaler noe for, forsikring mot tap, så får vi ikke en samfunnsmessig, hverken samfunnsmessig eller økonomisk robusthet i systemet. For det er kun ved at de som tar for mye risiko feiler innimellom at vi får en robusthet.
For da, det er hva vi kaller en naturlig seleksjon. De blir byttet ut mot folk som da, som da oppfører seg på en mer økonomisk fornuftig måte. Og hvis vi lar de som ikke gjør det vinne hver gang, så blir systemet stadig mer skjørt. Fordi, og hvorfor det? For jo, fordi du har en mengde som stadig get away with it, ikke sant, med å gjøre disse tingene, og så vil jo andre se på dem og tenke at du, hvorfor skal, altså det er tydelig at her er det en mekanisme som gjør at man ikke skal tape penger, så da blir jeg med på det nå. Og flere vil da flytte over til å bli gærnere og gærnere, ta mer og mer risiko, fordi de lever under forhåpentligvis den villfarelse at alle andre skal redde dem. Det er samfunnets oppgave, det er alle de andre skattebetalernes jobb å redde dem. Ut av det får vi et veldig skjørt økonomisk, en veldig skjør økonomisk plattform å stå på, og det vil bare være et tidsspørsmål før det virkelig detter fra hverandre. Når jeg sier tidsspørsmål, så er det ikke som om det detter fra hverandre på onsdag, og det kan ta 10 år eller 20 år, jeg vet ikke hvor lang tid det tar, men på et eller annet tidspunkt så vil ikke fundamentet holde. Og en annen ting er at jeg tror også at på et eller annet tidspunkt så vil resultatet av det vil være sosial uro. Fordi du favoriserer en gruppe i samfunnet over alle andre. Og det er ikke rimelig. Så det er min mening om dette, og jeg synes at man, altså det finnes tider hvor man er nødt til å gjøre ting for å stabilisere markeder. Og det så vi i 2008 under finanskrisen. Der var det et tidspunkt hvor det virkelig kunne gått alvorlig galt med alle verdens finansmarkeder. Det gikk jo for så vidt galt, altså markedene falt og så videre, og mange måtte ta konsekvensen av det, og så trengte man å stabilisere det. Men man trengte ikke å stabilisere det på en så omfattende måte at man betalte bonuser til de som hadde tatt den vanvittige risikoen in the first place. Det, altså, det finnes ingen grunn til at man skulle gjøre det, altså ingen økonomisk fornuftig grunn til at vi skulle gjøre det. Tvert imot, få de ut av systemet, og vi hadde kanskje hatt et mer robust system nå. Da hadde du kanskje ikke hatt den situasjonen med Silicon Valley Bank. Men når vi velger hele tiden å skyve denne proverbiale boksen, altså sparke den foran oss og ikke ta oppgjør med realiteter, så er det funksjonen vi får. Vi fester og feirer mer, men fundamentet vi står på blir stadig skjørere, dessverre. Akkurat når du nevner Silicon Valley Bank, så må jeg også nevne en kommentar som stod i Washington Post forrige uke, og de hadde en intern modell i Silicon Valley Bank som skulle analysere seg selv, og da sa de at jeg kan bare sitere det: an internal model showed that higher interest rate could have devastating impact on the bank future earnings. Og så sier de: instead of heeding the warning, Silicon Valley Bank executives simply changed the model's assumption. This tweak predicted that rising interest rates would have minimal impact. Ja. Altså, det minner om, det var for øvrig en, jeg husker ikke hvem dette her var, og beklager det, fordi jeg pleier å kreditere der vi kan, men det var noen på en av våre Discord-kanaler puttet da en video som du faktisk måtte til YouTube for å se, men den var fra Billions, hvor han, Bobby Axelrod, som er da hovedpersonen, forklarer for assistenten sin, eller han Wags, hvordan banker virker, altså hvordan det finansielle systemet virker. Og den videoen som fulgte etterpå der var fra Margin Call, og var liksom det oppvaskmøte de hadde da en av risikoanalytikerne forklarte at nå så man rett ned i det sorte hullet her. Og den retorikken og hva man sa, det, altså det er så anvendelig
til den situasjonen vi befinner oss i øyeblikket, at det liksom blir hoderystende, altså hvor litt det er. Kan gå og se margin call, mener du? Ja, fordi altså, den første er da Bobby Axelrod som snakker om hvordan banker opererer, og hvilken fordel det er å være heller bank enn noe annet, og den andre er da fra margin call, og det er det der møte hvor som han kaller inn til møte, jeg tror det er klokka 3 om natten, så kaller han inn styret til møte, og der sitter blant annet avdelingsledere og han analytikeren som har da funnet at de har en svært risikabel posisjon, og han blir bedt om å forklare det. Timothy Iron som er da styreformannen, og han sier da til han her analytikeren, liksom forklar dette her i et språk som en 12-åring kan forstå. Jeg tror han bruker det der han sa, fordi jeg kan love deg, jeg har ikke fått denne jobben her fordi jeg er smart. I can assure you it wasn't brains that got me here. Ja, nettopp. No, ja, riktig. Og det er fascinerende, altså jeg tenker hvordan, det er utrolig bra. Det er utrolig bra, for det er akkurat det som skjer. Når du nevner det, kan jeg bare stille, har du hørt at jo høyere du kommer i bankvesenet, at det er liksom en sånn greie å påpeke hva du ikke kan. Og det er det de prøvde på en måte å vise med den scenen. Det var at jo lengre opp i rangstigen du var, jo mer snakket du om alt du ikke kunne, og ikke prøvde å forklare meg til å anta deg en idiot, og så videre. Ja, jeg har ikke tenkt på det sånn, men du kan si at etter, jeg tror det var, om det var, jeg tror det var rett etter Asia-krisen, og jeg har nevnt dette her tidligere, så var det enten UBS eller Swiss Bank Corporation som rydda ordentlig opp i ledelsen sin, og promoterte da folk fra blant annet opsjonsdeskene sine, til ledergruppene i banken, fordi de forsto at egentlig alt hadde med det å forstå asymmetrisk risiko, og forstå egentlig at en bank utsteder opsjoner. Det er akkurat det den gjør hver gang. Et lån er en opsjon som banken utsteder, den kan få tilbake pengene, og den kan få tilbake renter, men den får ikke noe mer, og det vil si at oppsiden er cappet, men nedsiden er jo at kundene, en eller flere kunder går konkurs. Så at det er opsjoner man faktisk driver med. Yes, men hvis vi går til kjapt gjennom forrige uke, og så, som var ganske grønn, i hvert fall på mye av det vi følger med, og så kan vi ta og kikke på første kvartal, som nå er over, men i hvert fall i forrige uke så var det Galaxy som dro igjen, altså dette kryptofinansforetaket som Mike Novogratz står bak, som var opp 26%. Det som ikke var så bra var at nordiske elektrisitetsfutures, eller forwards, er opp 22%. Det passer oss mindre bra, tror jeg. Britisk naturgass var opp 13%, og brent olje steg 7%. Nå skal vi komme tilbake igjen til å snakke om selvfølgelig olje, men vi snakket om olje i forrige podcast, altså for en uke siden, og etter det så steg den da i forrige uke brentolje 7%, og så skjedde jo ting i weekend som vi skal komme tilbake igjen, som har økt ytterligere. Men det som var ned i forrige uke, det var den ETF-en for amerikanske statsobligasjoner som falt av den TLT, som falt av 2%, så renten steg i forrige uke, og det står litt i sånn grov kontrast til mye av det andre som skjedde denne gangen, fordi det er ikke veldig ofte du ser ting som Nasdaq går opp, og renten går opp samtidig. Men hvis vi ser til Q1, så skjedde jo litt av hvert der, blant annet så denne Bitcoin-trusten, Grayscale, som vi har snakket om, den var opp 96%, fortsatt med en betydelig rabatt i forhold til bitcoinene som de sitter på. Bitcoin selv var opp 76%.
i første kvartal, og var det en ting som var dømt nord og ned ved inngangen til året, så måtte det vært krypto. For da hadde vi akkurat tatt FTX, og det bare rullet på med nye ting. Tesla var opp 58%, ARK var opp 23%, Nasdaq, som vi nettopp snakket om, var opp 21%. Og så ser du lenger ned, altså så har du gull opp 8%, MSCI, altså verdensindeksen for aksjer, var opp 7%, og Oslo Børs pluss minus null. Så på negative siden så var europeiske gasskontrakter, de var ned da, altså europeisk naturgass var ned 54%, amerikansk naturgass ned 50%, kull var ned 50%, og målt over da Q1 så var elektrisitetspriser, altså futures eller forwards for elektrisitet i Norden, ned 29%. Som sagt, det ble delvis reversert i på slutten av forrige uke, ellers så hadde det vært lenger ned. Så det var egentlig hvordan det kvartalet gikk. Jeg må jo si at sånn alt i alt så delvis må jeg si også hjulpet av den, eller ikke delvis, men antageligvis 70-80%, 80% i hvert fall, hjulpet av likviditetstilførselen som vi nevnte i sted fra den amerikanske sentralbanken, nemlig at de bråreverserte sine kvantitative innstramninger til å skyve penger ut i systemet i frykt for at man skulle få en bankkollaps som følge av Silicon Valley Bank, eller ikke som følge av, men at den var den første, og at man ville nå, at det ville renne på med flere etterpå. Det var jo flere banker som fikk problemer. Men de ville da demme opp, og da tilførte de masse likviditet, slik at banker som hadde lånt til høy rente og plassert til lav rente, altså lånt korte penger inn, måtte låne til veldig høy rente for å finansiere sine langsiktige utlån som var da skjedd til mye lavere rente, for at ikke de skulle få problemer, så iverksatte man en hel haug av tiltak. Så det var det som skjedde med den biten der. Det var jo også en annen effekt med all den pengeinnsprøytninga og den lettinga av krisestemninga. Det er jo at det er mulig å gjøre en del corporate business nå, som vi hørte jo mye snakk om at fra litt sånn anekdotisk fra markedet, at å hente penger, utstede aksjer, emisjoner, alt mulig, har vært veldig vanskelig. Og bare nå på morgenen i dag, altså når mange er på påskeferie, så ser jeg at en rekke norske meglerhus skryter av en del dealer de har gjort nå helt nylig. Så tydelig er det mulig å hente, det er mulig å utstede nye lån, det er mulig å selge aksjer. Det er ikke fastlåst corporate market akkurat nå. Nei, det er ikke fastlåst, men det er veldig trangt nåløye der. Det er helt opplagt et veldig, veldig trangt nåløye. Og i USA, jeg hørte på en telefonkonferanse på torsdag som var, og der sa de at det markedet var tørt. Altså, det var beskrivelsen de ga der, og jeg vet at dette her også ble hentet inn i USA, men de anså markedet som tørt. Så det er at enkelte dealer slipper igjennom, det som vil alltid være, men markedet ellers har vært helt, helt tørt. Så jeg er enig, jeg har hørt det samme, men det er bare artig å se. Altså, en ting er når du ser analyser, en annen er å se annonsering av dealer. Ja, altså jeg tenker jo at folk responderer jo på, altså, og sånn vil det alltid være, folk vil respondere på pris. Og hvis de mener at de får en veldig god pris i forhold til den verdien de ser for seg, så vil det alltid være noen som er interessert. Og det tror jeg det tror jeg er tilfellet her. Så men jeg vet ikke, altså det er jo på en måte lett å være skeptisk når man misliker kvantitative lettelser og alt, og helt siden episode 1 av podcasten så har vi jo snakket om at det er et issue. Men det følger jo med en del positive ting, men det som er det store spørsmålet er jo hva er de langsiktige konsekvensene av det her? Og det at man har lender of last resort som stepper inn så ofte. Normalt skal jo det være noe som er, det ligger jo litt i ordet, liksom. Last resort. Ja.
Ja, ja. Og jeg tror det var, jeg tror nok at det kom på det kom på fallrepet for noen, for jeg så at meglerbonusene altså for 2022 er anslått å bli så dårlig at det er massevis av meglere som har vurdert overgang til enten statlige bedrifter eller offentlig sektor. Og da vet du at det er ikke noe tosiffret million, ja. Altså skal du opprettholde tosiffret millionbonus, så må du over dit. Så dette her kan ha hjulpet da. Vi får håpe det. Ja, nei da. Så jeg prøver å tvinge meg selv til å være optimist. Ingen ønsker jo at det skal bli fælt. Nei, altså, det er absolutt ingen som ønsker. Altså vi som podcast, meg og deg som personer, tjener nok bedre på det. Ja, altså, hele bra. Samfunnet tjener jo på det. Altså alle tjener egentlig på det. Men greiene er at vi må ha et robust nok system til at dette kan vare over tid. Det er det som er på en måte det viktige her. Skal vi gå på ting som skjedde nå i helgen? Ja, det var jo... Det var jo litt sånn innledende aktivitet, sånn på vei inn i helga. Og så var det jo en veldig stor nyhet i helga. Hva vi skal starte med? Ja. Skal vi starte med penger eller olje? Ja, da tenker jeg på olje. Altså, og det er da Saudi som annonserer, altså på vegne av OPEC, at de vil da kutte med, jeg mener det var 1,15, var det ikke det? Altså 1,15 millioner fat per dag. Nå i en periode, altså oljeproduksjonen. Og det er jo etter at de har kuttet en halv million fat per dag for kort tid tilbake, så nå er kuttet 1,65. De kutter vel kanskje ikke så mye, det er vel Russland som kuttet 500 000, tror jeg. Altså sånn som jeg ser det. Det er OPEC-møtet som foregår nå. Ja. Men det som er annonsert i helga, det var Saudi, og det var Russland, og... Altså, det her var OPEC-medlemmer som annonserte det, men det er ikke OPEC som annonserte det. Så vidt jeg kan se det. Nei, men det vil vel... Altså, jeg kan ikke se for meg at det bare er Saudi, men det kan godt hende at det er. Men poenget... Jo, men det er en prinsipiell forskjell, fordi at Saudi ligger jo i kompleks forhandling med USA. Ja. Med store symboliske saker. Og det at Saudi da mer eller mindre spenn bein på USA som fortsatt ikke har fått fylt opp sine strategiske reserver og alt det her. Ja. Det er signifikant. Altså, jeg oppfatter dette som en stor FU til Biden. Det er slik jeg oppfatter det. Fordi dette her treffer da Biden, altså hvor man nå skal, hvor det nå liksom drar seg opp til en ny valgkamp. Biden har valgt å utsette tilbakekjøp av olje for de strategiske lagrene, og trenger at oljepris, eller i hvert fall bensinprisene, er lave, og så gjør Saudi. Jeg tror dette at det er Saudi som på en måte er driveren bak dette her, så gjør de dette trekket. Og det blir en sånn gigantisk FU til Biden etter min oppfatning. Og igjen, jeg vil jo si Saudi og Tyrkia, eller MBS og Erdogan, altså de spiller begge sider av gjerdet hele tiden. Og det ser vi i forhold til Ukraina, når det gjelder Tyrkia, og så ser du at Saudi gjør det her. Så dette er storpolitikk. Jeg tror ikke at dette her dreier seg egentlig om oljemarkedene. Altså, effekten har jo vært kraftig på oljemarkedene, som er opp ca. 5,5% i dag. Men dette er først og fremst, etter min oppfatning, storpolitikk. Så Saudi har jo lekt med landene i øst, herunder Kina, tilbake til, ja, hva da? Altså, du må jo tilbake i snart 20 år. Så du kan si å ha liksom drevet en og spilt på to hester. Men det er klart at
samtidig som de kjøper da og har glede av amerikanske, for eksempel Patriot missiles, altså anti antiluftskytt eller våpensystemer mot raketter og så videre, som blir avfyrt mot Saudi, og som har da plukket ned en del av det som er blitt skutt fra Yemen. Så jeg anser dette her som en stor politikk, og vi skal snakke litt om valuta etterpå, fordi det er mange som er opptatt av det, og dette her blir jo en del av det etter min oppfatning. Det blir en del av det samme. Ja, og når du sier Kina og Saudi, så er det noe som er det med maktbalansen i verden, og det her er de største, på en måte, underliggende driverne for verden, er jo ting som energi og penger, hvis man skal si på en måte, de virkelig, virkelig store tingene som ligger under enhver transaksjon, enhver ting produseres og så videre. Og sånn som det er nå, så er det forskyvninger i leveringer av sluttprodukter fra for eksempel Russland, altså diesel og alt det her, som vi fortsatt ikke har sett effekten av, og så har du olje... Ja, du har sett det litt på dieselpriser. Ja, men altså, vi har ikke sett den droughten som man forventer kan komme, har ikke kommet, at det ikke er nok, og så videre. Og så har du olje, som er en veldig joker nå, det som skjer med OPEC nå, det som har skjedd med Russland tidligere. Amerikansk oljeproduksjon er jo kompleks, og det er jo en veldig stor politikk. Det er jo en del av den forhandlingen med budsjettet som foregår akkurat nå, om å heve gjeldstaket og så videre, så er jo oljeproduksjonen en del av den også. Så alt det her er liksom sånne enorme forhandlingsposisjoner som foregår akkurat nå. Og så har du dollaren på den andre siden, og dollaren som, altså da tenker jeg spesifikt på petrodollaren, altså dollar som brukes som oppgjør for transaksjoner. Mm. Og da kommer vi jo inn på det du henviste til, som er at Kina begynner nå å gjøre dealer også med land som er langt mer legitime enn Russland, der det går litt, bitte lille babysteps i retning av at dollaren blir tatt ned fra trona, eller i hvert fall utfordret for første gang noensinne, i hvert fall etter andre verdenskrig da. Og jeg vet ikke, det vi ser nå med at Kina gjør, nå er jo den dealen i Brasil er jo kanskje mindre omfattende enn det først så ut som, men likevel, når Frankrike inngår dealer med Kina i kinesiske yuan, så skjønner du at det er en ny verden. Kina har mer makt, men en annen type makt kanskje, enn den har hatt. Hva er ditt helhetsbilde på den endringen som skjer i valutamarkedet globalt? Jo, altså det er opplagt en endring, og jeg skjønner folk som setter seg opp i stolen av disse nyhetene, fordi du lurer på liksom, hva vil dette bety for dollar og så videre. Men hvis vi skal, altså jeg kan jo støtte opp under for så vidt, for hvis du ser på, det har jo vært, altså dette er jo etter min oppfatning en storpolitisk forsøk på å utvanne betydningen av dollar. Og så kan du si hvor langt er man egentlig kommet med det. Jo, de 20 årene fra 2001 til 2021, altså i 2001, så utgjorde liksom verdens sentralbanker, de sitter da på valutareserver, og i 2001 så var dollaren 72% av sentralbankreservene på global basis. Men i løpet av de 20 årene frem til 2021, eller 2022 om du vil, men fordi det har ikke vært noe særlig forskjell mellom 21 og 22, så har det falt til 58%. Så det er helt klart at vi har sett at dollaren har blitt redusert som valutareserver, men den er åpenbart den sterkeste. Og bare for å sette Kina i denne sammenhengen, så er altså valutareserver holdt av sentralbanker i kinesiske yuan, altså det er kun 2,8%. Så det er en relativt liten del da, men den har doblet seg fra 2016.
Så det har skjedd en dobling, men den er fortsatt bare på 2,8%. Så yuanen er ikke, altså det, i overmorgen så kommer ikke yuanen til å være den nye reservevalutaen. Det er helt åpenbart. For jeg nevnte da at US-dollar utgjorde 58%. Euroen er nummer to med 21%. Så igjen, veldig, veldig mye større enn Kina. Og så faller vi ned til Japan på tredjeplass, som er på 5,5%. Og Storbritannia, som er like under 5%. Så der har du på en måte de fem største, og så kommer Kanada, Australia, og så mener jeg at det er Schweiz bak Kina. Så når vi setter det i litt perspektiv, så er det ikke sånn at liksom nakkehårene våre trenger å begynne å reise seg. Det kommer ikke til å bli, altså vi kommer ikke til å ha yuan-funding over natt her. Det kommer ikke til å skje. Men vi må samtidig registrere blant annet det som jeg synes var, og som du påpekte, nemlig den dealen mellom Frankrike og Kina, som da er i yuan. Den må jeg si overrasker meg. Den overrasker meg mer for så vidt enn avtaler som Saudi måtte gjøre med India, eller Saudi måtte gjøre med Kina. Kan vi snakke litt om kinesisk yuan? Fordi at kinesiske valutaen har jo mange navn. Du har det på folkemunn, det er det yuan, og så har du renminbi, RMB. Sa jeg det feil nå? Nei, det er riktig. Ja, og så altså renminbi. Nå har jeg ikke skrevet det. Renminbi, ja. Ja. Mm. Og så har du altså RMB, som er forkortelsen for kinesisk valuta, som er onshore, som er inne i Kina. I systemet heter det vel CNY. Og så har du CNH som RMB, ja. Og det er utenfor Kina, som er CNH. Det er jo ikke lov å transportere valuta inn og ut av Kina heller. Altså, den valutaen. Så det er langt mer komplekst når du har to forskjellige kurser. Hvordan forholder de her selskapene seg til det? Eller kanskje det ikke går an å forholde seg til noe. Kanskje det må endres? Eller, altså, kan du sitte og ha offshore yuan på din balance sheet? Kan du ha det? Eller må offshore yuan kan du. Altså, da jeg forvalte et global makrofond, så hadde vi posisjoner i offshore yuan. Så det kan du ha. Nå hadde vi det gjennom opsjoner, så vi tok ikke levering av det, men du kunne gjort det til en NDF eller et eller annet, altså non-deliverable forward og den type ting. Men altså jeg tror det er langt frem til at Kina virkelig, altså hvis det er den valutaen, virkelig kommer til å true Vesten, eller kommer til å true dollarens posisjon. Det tror jeg er ganske langt frem. Men samtidig så er det grenser for hvor mye USA kan ha anstrengt forhold til Kina, da. Det må på en måte på et eller annet punkt normaliseres litt her. Så altså, Trump dro jo dette her opp til dro jo opp temperaturen der betraktelig, og så har ikke Biden egentlig gjort noe for å få redusert den. Anti-Kina-politikk er vel kanskje den eneste saken i USA som er tverrpolitisk populær. Ja, når du sier det. Nå er det jo overhengende sannsynlig at TikTok blir kastet ut av en rekke land, spesielt i USA. Ja. Det er jo nesten en foregangskurs nå. Så. Men mange kinesiske selskaper har jo gjort sitt for å skjule sitt opphav da, med, når det gjelder å tilby også altså elektroniske ting i altså web-ting i USA, og de går ofte gjennom de danner et selskap i Singapore, som igjen danner et selskap i Kanada, og så liksom kommer de inn til USA, og så når du da trekker dette her, så kommer du til Kanada, og så hvis du virkelig går hardt i verk, så finner du ut et annet selskap i Singapore, og det er først når du går på det igjen, at du ser at det er kinesere bak. Så kineserne gjør jo sitt for å gjøre dette her så komplekst som mulig, da. Nå skal det jo sies at Kanada er jo optimalisert for å gjøre nettopp det der. Ja, Kanada har jo egne selskapsstrukturer som er konstruert for å skjule hvem som står bak det. Ikke så mange som vet.
en av de mest robuste skatteparadisene som er. Ja, så, ja. Og det er veldig mye kinesisk connection. Det er jo, husker du, hun datteren til han Huawei-sjefen, hun var jo i Kanada. Og da var jo, ble hun vel fengslet på oppdrag for USA av kanadiske myndigheter. Hva var det hun het? Weng? Jeg husker. Jeg husker det. Men hun er jo... Nå husker jeg ikke hva som er situasjonen. Hun var jo under husarrest, men jeg vet ikke hva som er situasjonen med henne. Jeg tror hun ble sluppet fri fra den. Men det er jo den der vedvarende krigen, den veldig kalde krigen som er mellom Kina og USA. Alt de gjør er jo symbolsk. Ja. Ja, altså... Verden har jo ikke blitt enklere, det har jo ikke det, det har, altså, og Ukraina har jo liksom tilspisset det noe så vanvittig. En liten avsporing som kan gjøre verden mer kompleks. Enda mer uvær. Nå har vi hatt en veldig spesiell vinter i år på grunn av det polare lavtrykket som har lugget over USA og forsøvet hele været i hele verden egentlig. Og nå, det året som vi er nå, er et El Niño-år. Så jeg tenker på avling og alt mulig. Det er mye som kan gå galt i år, hvis bare værmessig. Og så hvis du legger det på toppen av alt annet. Ja. Det gjør ikke ting mer stabilt. Det har jo vært et vanvittig uvær nå i helgen i regionen du kommer fra, så... Ja. Med ras og tap av både dyr og menneskeliv. Ja. Men jeg tenker på avlinge, Brasil og sånne steder som produserer så mye mat. Ja. Altså El Niño-år er jo at det varmere det overflatevannet i Stillehavet, tror jeg. Og vi har jo hatt flere La Niña-år. Men inngangen i år så er det for eksempel februar var den varmeste i februaren i India siden 1901. Jeg bare tenker at liksom, når vi snakker om de enorme kreftene, så må man på en måte ta været med, fordi at det påvirker veldig mye. Spesielt når det kommer til matproduksjon. Ja, absolutt. Absolutt. Hva du ville gjort hvis du tror det kommer uvær sånn tradingmessig? Nei, igjen så må du jo, du må jo da gå ut på liksom, du må gjøre en ordentlig analyse av dette her. Altså hvis du tenker deg at du skal på en måte komme, prøve å være så økonomisk robust da, for å si det på den måten, fremfor å liksom si at dette her jeg vil tjene penger på andres nød, det høres liksom mye verre ut, men hvis du skal være, liksom, komme deg økonomisk robust ut av det, så må du jo begynne å se på effekter da, det er jo ikke sant, og altså primære og sekundære effekter, hva er det som vil skje, altså hvis du får, som du sier da, ta Brasil for eksempel, ekstrem tørke der, hva betyr det? Hva vil det bety, ikke sant, og hvor er det, hva er inflection pointet der, hvor mange grader fra liksom normal temperatur skal til for at du får en eller annen krise, og så kan du da begynne å gå ut og utover og se på, greit, det vil bety for eksempel at avlinger går tapt, eller hva som helst, eller kaffe, eller whatever det måtte være, og så kan du se, alright, hvis det skjer, hva er neste effekten da? Altså, hvem er det da går utover? Hvem er det som tjener på det? For eksempel, betyr det at Uganda, som også lager kaffe, for den saks skyld, tjener på det? Altså, altså, det er jo sånne effekter man ser etter hvis man gjør økonomiske analyser av disse tingene. Alle værsvingninger, også innenfor liksom det vi kaller en normal distribusjon av utfall. Altså, du har jo haler i den normale distribusjonen også, ikke sant? Altså, vet vi påvirker. Det er ingen tvil om at det gjør det. Så hvis man er i stand til å forutsi, liksom, for eksempel, at det vil bli 2 grader varmere eller et eller annet sånt i et område, så får det helt opplagt konsekvenser. Så, men altså, det blir litt sånn, jeg føler jo litt på det der at det er mange ting jeg kan foreslå her, men jeg føler jo litt på det der at det føles som man forsøker liksom å profitere av på andres ulykke, så jeg får en litt sånn dårlig smak i munnen av det. Føler du at du profiterer? Fordi at du bidrar med likviditet
til ja, sektoren. Det er helt riktig, og det der måtte jeg forsvare en gang i forbindelse med en sånn Dagsrevyen-reportasje. Ja, så netto, så måtte, er det, netto gjør det jo bedre, gjør det ikke det? Ja, altså du kan si at lave priser, ikke sant? Altså, det er jo det som er problemet, altså at lave priser på visse varer, det vil jo da gjøre at man bruker jorden til, ja, for eksempel jordbruksvarer, vil jo gjøre at man bruker jorden til noe annet. Ikke sant? I hvert fall golfbaner eller et eller annet sånt, ikke sant? Altså, får du lave nok priser, så lønner det seg ikke å dyrke noe, og så finner bøndene ut at jeg lager heller en golfbane her. Jeg husker det var et tilfelle hvor spekulanter hadde kjøpt opp, jeg husker ikke hva det var nå, altså hvilke råvarer, men på grunn av at vi drev med råvarer, så fikk vi liksom full effekt av NRK, at vi hadde handlet riktig nok sukker og gull, men de fikk det da til at vi sto for en sultkatastrofe, eller at folk sultet fordi matvarepriser var gått så høye, og de mente at det var spekulanter som hadde gjort dette. Men poenget er at altså, vi hadde ikke hatt noen av disse matvarene, så det var liksom helt irrelevant, men det var jo ikke det som det man forsøkte å gjøre der. Men poenget her er at hvis det ikke kommer inn noen og beveger prisen oppover, hvis det ikke er noen som kommer inn og tar sjansen på at dette her faktisk nå er det så billig at jeg kjøper disse kontraktene, eventuelt tar levering og setter dette på lager. Hvis ikke noen gjør det, så blir jorden brukt til noe annet. Og da blir det mangelvare på et eller annet tidspunkt, fordi det, altså, om det er korn, eller om det er ris, eller hva som helst, altså, hvis det ikke lønner seg for bøndene å produsere, så slutter de å gjøre det. Og slutter nok bønder å gjøre det, så får vi mangler. Så enkelt er det, og når vi får mangler, så vet vi at da går prisene helt ut av kontroll, i hvert fall. Så det er bedre å ha et marked hvor noen er da villige til å ta sjansen på dette her. Og på samme måten som når prisene blir ekstremt høye, så vil noen si at vent nå litt. Hvis jeg nå tar harven og går over den golfbanen, så kan jeg nå bruke den til jordbruksformål i stedet. Nå er dette ytterpunktet riktig nok, men liksom, bare så man forstår tenkningen av det, altså... Markedskrefter er ganske greit å ha, altså, av og til, slik at, og forhåpentlig, og som Tore Jonsen sa på debatten, så nyter verden godt av tradere som er villige til å selge når ting er dyrt og kjøpe når ting er billig, og det er jo, jeg kan jo være en mann i det. Da skal vi ha et sponset innslag sammen med Teco 2030. Teco 2030 er et artig selskap, og vi har snakket med Tore Enger som er sjef der, og han kan fortelle mer om det. Dette er en del av våres med deres egne ord-konsept, og ja, her får vi vite hva Teco 2030 er med deres egne ord. Vi kan kanskje starte med, hva er det dere driver med? Ja, jeg tror sånn for enkelhetens skyld, slik at alle skal skjønne det, så kan vi si at vi utvikler morgendagens motor, hvor basically hydrogen er drivstoffet. Jeg tror det er veldig mange som på en måte tror at vi holder på veldig fælt med hydrogen, og vi gjør på en måte det, men vi lager motoren. Det er vi som skal levere morgendagens motor som er helt utslippsfri. Så de skipene som går opp og ned Oslofjorden, som allerede er i fjorden, de bruker deres motor og andre sin hydrogen? Ja, når tiden kommer, og du kan si at tiden er ikke der helt ennå, men vi går jo i produksjon, ordentlig produksjon neste år, og vi forventer å ha de første nullutslippsskipene, kan ankomme Norge med vår motor i kanskje slutten av 24, men vi tror nok 25 er mer realistisk. Kan du fortelle litt om det her segmentet? Fordi at det er jo veldig mye regelbund, og det har vært mye snakk om det. Og dere har jo et spesielt navn som indikerer kanskje litt et mål. Kan du snakke litt om rammen for selskapet? Det hele koker jo ned til, på en måte, kall det Parisavtalen. Så mye gjøres. I dag så står internasjonal shipping for nesten 3% av greenhouse gas utslipp. Og hvis den maritime industrien ikke gjør noe, mens den resterende delen av verden gjør sin jobb,
så vil shipping lett komme til 10%, kanskje 15%, og det er bare ikke akseptabelt i henhold til verken internasjonale regler, lokale utslippsregler, slik at det er helt klart en decarbonization som pågår nå i maritim industri, hvor man prøver masse forskjellige ting. Og en av de tingene som definitivt kommer til å ha livets rett, og er en av de store veiene til Rom, er brenselceller, eller morgendagens motor, fuel cells. Og det er det vi skal produsere i Narvik, ut fra vår fabrikk der, og eksportere til hele verden. Det har vært mye snakk om hydrogen rundt biler. Og en av de tingene som er så appellerende på hydrogen, er jo at du får de samme på en måte dynamikkene som tradisjonelt karbondrivstoff, men du får alle de positive tingene med en elbil. Helt riktig. Og det man skal være klar over, som jeg tror svært få mennesker vet, er at Norge er jo definitivt absolutt i førersetet når det gjelder elektriske biler. Men vi skal også være klar over at i Oslo i dag så ruller det ca. 500 biler på hydrogen, men det skal sies at verden, nå snakker jeg om disse berømmelige white papers som lages av de som forstår dette her, de tror at volumet på biler i verden først kommer til å skje i 2030 og fremover. Det er de store industriutslipperne som er nødt til å få gjort noe først, for at vi virkelig skal få vridd dette forferdelige fjellet i riktig retning og sørge for at verden blir et bedre sted å bo for generasjoner som kommer. Er det her forbundet med fremtidige reguleringer, eller er de her reguleringene allerede i stand, som at man må legge om? Reguleringene er allerede på plass, og nye regler kommer hele tiden, så de store reglene er på plass. Og så ser man nå at veldig mange enkeltbyer lager sine egne regler, og bare sier at det skal være nullutslipp. Akkurat som de norske historiske fjordene har sagt at fra 1. januar 2026 så er det nullutslipp hvis du vil inn til Geiranger og inn til Flom. Oh wow, seriøst? Absolutt. Jeg var akkurat sammen med Hareide nå, noen dager i Miami, og han er jo sjøfartsdirektør. Og det er helt klart at reglene er lagt, og det er slik det skal bli. Og så får vi jo se hvordan man skal klare å gjennomføre det. Fordi at i dag så vil jo det stoppe masse krus inn til disse to destinasjonene, som på en måte også skaper mange arbeidsplasser. Så vi får se hvor det tar oss. Men reglene i dag er null utslipp fra 1. januar 2026. På hjemmesiden av dere så ser det ut som at det er en shippingcontainer med en motor inni. Er det her en ting du legger til et eksisterende skip som har en tradisjonell motor? Eller er det her at man bygger om skipene eller bygger nye skip? Hvordan funker det? Det funker på følgende måte, nesten som du sa, eksisterende skip i dag kan sette ombord containerløsninger, og det betyr at de kan ligge og laste og losse utslippsfritt. Og kanskje til og med kunne gå den siste timen inn og den første timen ut utslippsfritt, for det er det viktigste, det er å få gjort noe med alle skip som ligger til land. Får vi til det som en begynnelse, så er veldig mye gjort. Og når tiden kommer, så vil man få denne type maskiner inn som skal være fremdriften på båten. Men det man skal vite er at det er 100 000 flytende enheter på de 7 hav i dag, og de er nødt til å gjøre noe. Mange vil selvfølgelig ikke gjøre noe, og noen skal skrotes, og noen skal på en sted i verden. Men veldig mange må gjøre noe, og vi ser at de store aktørene i dag, de har begynt å bevege på seg veldig, veldig i riktig retning. Det er sånn at når Maersk, som er en av de største i verden, sier at vi skal være carbon zero, net zero i 2040, så sier de at vi ser ikke helt veien for oss ennå, men det målet skal vi klare, og det er en katalysator som er fantastisk for resten av shippingindustrien. En ting med shipping, det har jo vært mye snakk om forskjellige avgassinger, og på enkelt, jeg lurer på om det er NOx, så er det en mye høyere prosent enn den du snakket om, som man kan redusere. Så det er en veldig stor del av verdens forurensning kommer fra skip, men er det her en reell erstatter av for eksempel råolje på lange fart over Atlanteren og sånne ting? Ja, men da er du litt lenger frem i tid, fordi at du kan si at
Vi tror at de første tingene man skal se, det er det vi kaller for nærshipping, som for eksempel er et basseng som heter Rotterdam, Oslo, UK. Det er et triangel i verden, og sånne triangler har du liksom hundrevis av, om ikke tusenvis av, over hele kloden. De kommer først, ferger kommer først, og så kommer større skip for å kunne være utslippsfrie når de ligger til havn, og så kommer det transatlantisk. Men det tror jeg vi først kommer til å se på nybygg i 27-28 og fremover. Det er bare så spennende å høre det tekniske, fordi at sånn som på siden så ser du jo, når man hører om, altså hvis man hører beskrivelsen din, og så går du på teko2030.no, så ja, ser det på en måte litt annerledes ut enn det du forestiller deg. Er det her noe du bolter inn i skipet? Er det her noe som du lett kobler på? Hvordan funker det? Liksom, helt praktisk. Ja, du kan si det her, for en sånn containerbasert løsning, den kommer helt ferdig, så det er plug and play. Men så kan du si at... Plugger du den inn i strømnettet, liksom? Altså, ja, altså, du må jo ha tilgang på maskineri ombord for å få strøm, du må ha tilgang på vann, og så setter du i gang og gjør det du skal. Men du må selvfølgelig også ha med deg hydrogentanker. Så du kan si at det vi ser allerede først, det er at vi overtar det som generatorene lager av strøm til båten i dag, det lager vi i stedet. Så fremdriften kommer ikke første omgang på retrofit, tror vi, men det kommer på nybygg. Men det som er viktig å skjønne er at denne motoren vi leverer, den modulen er på 400 kW. Det er cirka det samme som 540 hestekrefter. Og det vil si det sånn at skal du ha en sånn, eller skal du ha 100 sånne, så seriekobles de. Så det er ingen grense for hvor langt du kan bygge det. For en attraktiv idé. Ja, du kan si det sånn at vi jobber med verdens mest anerkjente utvikler av fremdrift gjennom historien. AVL i Østerrike har mer enn 1500 motordesign bak seg. Det er i dag, tror jeg, omtrent ikke en eneste noen ting på fire hjul som ruller rundt i verden, som ikke har en eller annen form for teknologi fra AVL. Vi har valgt AVL, fordi at de er de beste, de har vært lengst i bransjen, de har 70 års erfaring, mer enn 1500 motordesign bak seg, og har holdt på med fuelceller allerede i 20 år. Husk på en ting, at når amerikanerne dro til månen i 1969, så var hydrogen og fuelceller ombord, så dette er ikke nytt, men det er nå det blir volym, det er nå economy og scale kommer, for nå har verden skjønt at nå må vi gjøre noe, ellers så går dette gærent. Men det er dere selv til redere. Dere ringer redere og sier, vil du kjøpe en container for å forholde deg til reglene? Er det det som er businessen nå? Ja, du kan si vi er jo med på veldig mye messer. Men ikke sant, Teko som selskap har jo snart eksistert i 30 år, og vi har holdt på med maritim industri siden 1994. Så vi kjenner jo stort sett alt som kryper og går av rederier rundt omkring i verden. Mange av de er allerede våre eksisterende kunder per i dag. Og det er klart de følger oss og vet hva vi driver med. Så vi jobber i dag ca. 200 aktive prosjekter. Hvor mange som ender opp i kontrakt, det aner vi ikke. Men ca. 200 prosjekter over absolutt hele verden. Fra Australia og Singapore i øst til vestkysten av Amerika i... Nei, unnskyld. I øst selvfølgelig, og vestkysten av Amerika i øst. Hvordan er businessen? Vi forventer å... Vi har jo nå en 4-5 prosjekter som vi holder på med. Vi gjør et stort prosjekt sammen med Shell. Det er et ganske attraktivt navn å jobbe med. Og sammen med Shell så har vi fått 50 millioner kroner fra EU Horizon og 50 millioner kroner fra Shell for å retrofitte et svensk skip med 2,4 megawatt fuelceller. Og det skal opp og gå i slutten av 24, begynnelsen av 25, og det prosjektet er i gang. Det skipet opererer i Baltic, er på timeshartet til Shell, og er selvfølgelig en stor... Det er det største fuelcelleprosjektet som pågår i verden i dag, og her har vi med oss Shell i førersetet, og Shell har fulgt oss siden basically vi begynte utviklingen, og vi føler at vi har et veldig bra samarbeid med de. I tillegg til det, her i Norge, så skal vi levere en container til Implenia. Det er de som for eksempel akkurat nå bygger Fornebobanen her i Oslo, hvor de skal da ha en fuelcellecontainer, slik at de kan gi strøm til alle sine maskineri hvor enn de måtte jobbe,
å operere en stor construction site på null utslipp. Og det blir det første, og det skjer helt mot slutten av året i år. Og i tillegg til det så skal vi levere stacker, som er hjertet av hele fuelcellemaskineriet, til AVL sin egen prototype modul for store lastebiler, altså 40 tonn oppover, skal leveres i slutten av året. Og den lastebilen, den skal rulle rundt i Europa allerede i inneværende år. Wow. Så, men vi går altså ikke, vi går i relativt storskala produksjon til neste år, og så går vi i gigawatt, eller gigaproduksjon i 2025. Vi håper å få ut en cirka 80 megawatt til neste år, og i 2025 så legger vi opp til 400 megawatt, og det er det samme produksjonsvolumet som Toyota har i dag til sin Honda, nei, til sin Toyota Mirai. Tusen takk for du tok deg tid til å snakke med oss. Jeg lærte masse, det var utrolig spennende å høre om. Veldig bra, tusen takk for at dere hadde lyst. Skal vi ta et spørsmål da, før vi tar det siste punktet her? Du kan ta det kjapt, men det er et spørsmål som er vedvarende og gjentagende. Så du har et statlig fond som heter Argentum. Hva er egentlig Argentum? Argentum er, som du sier, det er et statlig fond som i dag har noe sånt som 2,2 milliarder euro til forvaltning. Og det Argentum ble satt opp for å gjøre, det var å investere i PE-firmaer, i PE-fond. Så Argentum selv driver egentlig ikke noe forvaltning, det er ikke de som finner selskapene. De går ut og finner fond som de kan gi penger til, og som da forhåpentlig skal skaffe staten penger. Så jeg husker ikke hvor mange, men jeg tror det er over 200 fond som de har plassert penger i. Og det har gått over 1000 selskaper som da disse fondene har plassert penger i. Og disse fondene, det er alt fra massevis av norske fond. Borea, Hercules, Hightech Vision, Verdane, Northzone, FSN, men også Carlyle, Goldman Sachs, EQT, altså de store der ute. Så de har plassert dette i over 200 fond. Så der har staten liksom gått rundt og funnet disse PE-selskapene og gitt de penger. Og så har man da tjent brukbart over tid, men det er hva vi kaller et fond i fond, hvor av det jeg har klart å regne, altså de har hatt en bra avkastning. Altså jeg mener at de startet i 2013, og fra 2013 til nå så har de hatt 15,8% annualisert avkastning, og det ligger vel i hvert fall, ja, 4% over hva Oslo Børs har klart i samme periode. Hvis du sier netto, fordi her har Argentum tatt penger for å gjøre det, så har de gitt en nettoavkastning til staten, eller til oss, som er på 14,4%, som vil da si ca. 3% over Oslo Børs. Så de har jo da klart å gjøre dette her, men så er kosten deres er 1,4% i året. Det vil si at denne Argentum koster ca. 300, altså med lønninger og kontor, altså koster ca. 350 millioner kroner i året å drive. Og da, det er jo i forbindelse med Argentum, der gikk jo Vestre løs på ledelse og styre, slik at folk trakk seg, fordi han ville ikke at de skulle ha de lønningene og de bonusene som de hadde hatt, og da trakk de seg. Og så starter de nå sitt eget tilsvarende fond, men da uten staten, og hvor de da angivelig har fått inn over en milliard kroner fra store investorer for å gjøre dette her, som da skal drive omtrent på samme måte som de gjorde i Argentum. Altså det du kan si om Argentum, det er jo at fra 2013 i hvert fall til utgangen av 2021, hadde du et fallende rentemarked, så det var egentlig fantastisk for PE-selskaper å holde på.
Så de har både støttet opp disse norske som da har klart å tjene mye penger, og vi vet jo at de forvalterne i de norske selskapene har tjent vanvittig. Så det kan man mye takke staten for, i og med at staten ikke har gått inn med så mye av investeringskapitalen deres. Jeg skulle ønske de hadde gjort det i hedgefond i min tid, men det var nok helt utelukket, for å si det på den måten. Så, men det er det, i tillegg så er det jo, du må jo ikke stikke ned en stol, at det her markedet er jo, det vinner jo mye på lave rente. Og ja, det er akkurat det jeg sier. Altså, i hele den perioden så falt rentene, altså fra 2013 frem til 2021, så falt rentene, så det er jo en periode som har vært så gunstig som den kunne være for PE, nettopp i den perioden. Men de har jo skapt verdier, altså jeg må jo si at 350 millioner kroner i året å drive dette på, men det har nok ikke kostet det underveis, for de har sikkert fått mer penger etter hvert som dette her har utviklet seg fra staten. Men det er rett og slett, Argentum er et fond av fond. Det er et fond som investerer i andre fond. Men det har vært en suksess for staten, det må man si. Og noe helt sikkert altså skyldes fall i renter, og det andre er at de må jo ha vært dyktige til å plukke fondene sine. Så det er hva Argentum er. Tenkte jeg vi kanskje kan runde av episoden med en klage vi fikk. Vi hadde en lytter som, jeg kan egentlig bare skrive, si hva han sa. Tid er penger, altså der er han som sier, snakker om bankkrise og total uansvarlig styring på alle nivåer i de viktigste økonomiske systemene i verden, konkluderer med at det er stor usikkerhet om sentralbanken i det hele tatt har sjanse til å rette opp, og spør hva da? Også tid er penger, BTC nei på grunn av Dogecoin. Så implisitt da at man ikke tar krypto på alvor, og det er jo en veldig vanlig klage fra folk som er veldig pro-bitcoin, pro-krypto, og sier du forstår ikke det, og du forenkler det, og du er dum og alt sånt. Det er veldig vanlig tilbakemelding på bitcoin. Hva er ditt svar på det? Altså jeg synes jo at vi kan ha to forskjellige syn på ting, altså du og jeg, for det, i dette tilfellet. Det ser jeg som en styrke, nettopp at man får motargumenter. Men å hevde at liksom vi har vært negative til bitcoin, altså da jeg liksom først kjøpte bitcoin, det var absolutt ikke i 2008, det var i 2019 da det falt kraftig, og hvor den generelle oppfatningen var at dette skulle gå til null, og jeg fikk ikke noe, det var ikke sånn at folk sto og støtte og sa, å, for fantastisk, vi tror dette her at du gjør det, vi tror du kommer til å ha rett. Tvert imot, folk trodde at det skulle gå til helvete. Så vi har ikke sammenlignet bitcoin og dogecoin, tvert imot så har vi påpekt ulikhetene mellom bitcoin og dogecoin. Hvis valutaer, altså kryptovalutaer eller token som er ment som spøker og som har ingen verdi overhodet, er ikke noe som jeg føler for å promotere. Nei, snarere tvert imot, bare så det jeg har sagt. Og det spiller ingen rolle hvor høyt eller lavt Dogecoin og Shiba Inu og alt det der andre greiene går. Og jeg har ikke noe mot eller er misunnelig på hvis folk klarer å tjene penger på det. Må gjerne gjøre det. Altså, du kan tjene penger på ARK også. Det betyr ikke at, liksom, at jeg er enig i det. Kan være at det er bra, kan være at det ikke er bra. Men når det gjelder bitcoin, hvis vi først skal gå litt kritisk til vei på bitcoin, som jeg er positiv til, enn jeg er mer positiv til blockchain, altså blokkjeden, enn jeg er til selve bitcoin. Men Hvis vi skal se nøye på bitcoin, så hva har bitcoin oppnådd? Jo, det har vært gjort noen transaksjoner med bitcoin, men det er ikke mange. Altså, noen vil noen arrestere seg. Det er massevis, jeg har gjort dette, jeg har gjort dette. Ja, men i virkeligheten, i det store, så er det få steder hvor du kan gjøre bitcoin-transaksjoner. Du får ikke kjøpt et hus, du kan ikke betale huset ditt i Norge med bitcoin. Det er ikke mange steder som tar imot bitcoin, så foreløpig så har bitcoin ikke klart å bevise sin fortreffelighet når det gjelder
det å handle. Det er fantastisk at det har steget i år, men å si at bitcoin er den andre delen som den skulle være, a safe store of value, det kan man heller ikke hevde, fordi volatiliteten er alt for høy. Det svinger for mye til at de aller fleste vil tørre å sette pengene sine i bitcoin. Jeg registrerer jo også at liksom, når bitcoin stiger, så er det masse trøkk, og da kommer folk ut av the woodwork og forteller hvor fantastisk det er. Med en gang det faller tilbake igjen, så hører du ingenting. Da kommer det ikke noe fra noen. Så jeg synes at bitcoin er et alternativ til det bankvesenet vi har nå, for jeg synes ikke bankvesenet fungerer optimalt på noen som helst måte, og den pengetrykkingen som gjøres, og som må gjøres, er et godt bevis på det. Men bitcoin med sine 21 millioner coins er vidt forskjellig fra en eller annen token som hvem som helst kan lage så mye som de vil av, så man må liksom ikke generalisere her. Og jeg synes jo at vi har gitt på... Jeg tror at den klagen var på nettopp at du generaliserte. Men, ja, og det gjør jeg ikke, og det gjør jeg ikke i det hele tatt. Men vet du hva, kan jeg få gi deg et kompliment da? Det høres jo ut som podcast-versjonen av onani, men... det som du har kreid å gjøre er at du har klart å være en person som er uttalt interessert i kryptovaluta, uttalt interessert i bitcoin, og du samtidig har en sånn nøytralt syn på det her, at du er i stand til å endre mening ettersom ting skjer, og du er ikke, det her er ikke noe religion for deg. Og dermed, når du sier for eksempel at du har kjøpt bitcoin, som du jo sa i podcasten, på 4000, og så når du solgte nesten helt på toppen, eller solgte halvparten helt på toppen, eller hva det var, 10, 15, 20 ganger over det inngangsbeløpet, så var folk veldig glad for liksom at du snakket om det, men det sekundet du stiller et kritisk spørsmål, så steppet kritikken inn som om det her var å kritisere kristendom i kirka, som i praksis ikke er lov. Og det er nettopp det at det går an å tilpasse det her, nei, tilnærme seg det her som en finansmann, og det er det du har gjort. Og jeg synes det står det respekt av at du ikke har tatt steget ut i å bli en sånn nikkedukke. Det er flere jeg har fulgt i mange, mange år, spesielt i venturekapitalbransjen, som jeg bare har avskrevet i hodet, fordi at de hev seg på NFT-kjøret, for eksempel, og bare var så interessert i å berike seg kjapt på det, men pantsatte hele sin troverdighet på å drive og selge bare bullshit, som alle vet var bullshit, fordi at det var mulig å tjene penger på det. Og jeg er imponert over at du har klart å navigere det her uten å gå i de fellene. Altså det tror jeg er meg som, altså den jeg er liksom som person, fordi jeg gjør det samme egentlig med alle typer investeringer. Altså hvis alle er negative på noe, så prøver jeg å finne noe positivt på det. Hvis alle er positive, så prøver jeg å se om det er noe som skurrer. Men det gjør jeg også med mine egne investeringer. Altså når jeg er investert i noe, så er jeg ikke interessert i affirmasjoner, jeg er ikke interessert i at folk kommer og klapper meg på ryggen og sier, åh, det der er så bra, det er så smart. Jeg vil heller høre noen si at, du, hvorfor har du investert i det, har du tatt hensyn til sånn og sånn? Og så vil jeg da spørre, ja, hva går det ut på? Så enten så vet jeg hva vedkommende snakker om, eller så kommer jeg i hvert fall til å undersøke det for å si det på den måten. Enten har jeg tatt hensyn til det, og har en mening om det, eller så er det ny informasjon for meg som er viktig, for det kan være at jeg har oversett noe. Og det er mye viktigere det når man skal investere, enn å få en hev av Bitcoin Jesus som klapper deg på skulderen og sier at du er genial. For det gir jo ingenting, fordi du er allerede i den investeringen hvis du er i den. Og det er ikke sånn heller at hvis jeg selger noe og det fortsetter til himmels, ok, da var det noe jeg ikke skjønte, noe jeg overså der. Eller det kan være at jeg mener at det er på tide å gå short. Det er ikke det jeg sier om krypto, bare så det jeg har sagt. Men jeg har ikke disse... Jeg har ikke det der behovet for affirmasjoner hele tiden i forhold til det jeg gjør. Jeg vil heller på en måte ha en diskusjon om er dette her riktig? Har jeg forstått det? Vet jeg nok? Svaret på det er stort sett alltid nei, det gjør jeg ikke.
Og jeg tror at her ligger verdien. Fordi det er jo ikke vanskelig å finne nettsteder og fora fulle av folk som hyller bitcoin eller enkeltaksjer for den saks skyld. Forresten, jeg vil si jeg er helt uenig med deg med det du snakker om når du sier at pengesystemet ikke fungerer. Jeg synes ting fungerer utmerket. Jeg kan ikke huske sist gang at jeg ikke kunne betale for noe fordi at systemet ikke funket, eller at man støtter på et eller annet fundamentalt problem med pengesystemet. Jeg synes pengesystemet er sjokkerende bra. Nedetida ja, på Visa for eksempel, jeg snakker om noen minutter i hele året. Absolutt. Altså, hvis du ser på det mikroplanet, så er jeg helt enig. Jeg så dette her ut fra et makroståsted hvor vi er nødt til å pumpe penger inn for å redde et banksystem og så videre. Det var det jeg tenkte på. Pengesystemet for betalinger i Norge bedre enn noe annet sted. Ikke sant? Du holder med å ha mobiltelefonen din og du kan nesten betale hvor som helst, hva som helst. Altså tingen er at vil du eie gull, kjøp gull. Gull har gitt bedre avkastning enn aksjer siden man gikk av gullstandarden. Rett over S&P 500 i avkastning. Så hvis du vil eie gull, så er du jo helt fri til å kjøpe gull. Ja. Og hvis du kjøper gull i Norge som mynta, så er det jo momsfritt også. Det er jo bare å kjøpe gull hvis du vil ha gull. Hvorfor må penger også være gull? Altså, hvis du vil ha bitcoin, kjøp bitcoin. Hvorfor må norske kroner også være bitcoin? Det er den dobbeltrollen jeg ikke skjønner. Nei, det er jeg helt enig med deg. Det trenger ikke å være. Men poenget mitt ved denne her var at jeg synes at det er mange ting vi kan kritiseres for, og meninger også, men når slutningen er liksom at vi er negative til bitcoin, det har ikke vært det i det hele tatt. Altså, vi har debattert det frem og tilbake. Vi har debattert ting av og til når hvis det går for fort, eller hva som helst, at det er liksom galskap som av og til driver. Og hvis ingen er med på, eller hvis du opponerer mot at det var galskap som dro krypto, inkludert tokens og hele den der greia til himmels, da bitcoin, hvor var det, jeg husker ikke hvor høyt vi var, var vi 60 000 eller var vi 70 000, nesten 70 000, men på det tidspunktet, så gikk liksom, så sprøyta det ut, og vi fikk forslag om å være med på å lage token som skulle gå opp 20% i måneden, og hvis man ikke innser at galskapen herjet da, ja, da er det ikke håp for deg, rett og slett, for da forstår du ikke markeder i det hele tatt. Akkurat som GameStop og dette her andre, det drives av en form for midlertidig galskap, og så blir det korrigert. Det er interessant det der når du sier GameStop, fordi at det ofte er det sånne ting som man kommer inn i noe man ikke kjenner. Vi har jo mange lyttere som begynte å høre på i januar 2021. Kanskje 2-4% av lytterne kommer fra den perioden. For da plutselig var det masse unge folk som var plutselig interessert i finans på grunn av bitcoin, nei, på grunn av GameStop, og så kommer de inn og så oppsøker de all mulig informasjon, oppdager tid der penger, og skal fortelle oss hvorfor hele markedet er fucked up på grunn av GameStop. Problemet er at selv om du føler noe, det var jo det vi kom frem til da, å føle noe er ikke å vite noe, selvfølgelig høres det rart ut når du hører at mer enn 100% av aksjene til GameStop var utlånt til shortsalg. Hvordan er det mulig? Altså mer enn 100% av utestående aksjer. Og så, i stedet for å prøve å lære deg den nye bransjen, sier du, det her er jo åpenbart svindel. Hvordan kan det være at det ikke plutselig er mulig å kjøpe GameStop via Robinhood? Det her må jo være en svindel, og herregud. I stedet for å prøve å lære deg det nye feltet, det finnes gode grunner til alle de her tingene her. Hvordan kan det være at Citadel kjøper flyten til Robinhood. Det må jo være galt. Det må jo være svindel og alle blir lurt. I stedet for å prøve å lære seg, så det vil jo anklage ting du kommer inn som en turist til for å være svindel. Og dem som er dedikert til kryptovaluta vil jo oppleve at tid der penger er akkurat det. Men jeg vil jo si at du har gått ganske langt i dybden, og du har jo virkelig put your money where your mouth is. Men det betyr jo ikke at du skal være religiøs av den grunnen. Nei, jeg synes ikke det,
Og i den der fasen da, blant annet det der du nevner med GameStop og Citadel og hele greien der, så lagde vi episoder rett og slett hvor vi gjennomgikk det slik at folk kunne forstå mekanismene. Altså hvordan myndighetene påla meglerhusene, og blant annet Robin Hood, altså kapitalkrav som gjorde at de ikke kunne bare ekspandere som de holdt på, fordi de var langt utenfor kapitalkravene sine, og dermed kunne de ikke øke sin åpne balanse av i tilfelle med GameStop, men tvert imot, altså når folk, de som hadde kunnet selge, for det reduserte den åpne balansen som meglerhuset hadde, og vi gikk gjennom dette ganske pedagogisk, men det er klart at hvis du ikke ønsker å lytte, hvis du liksom, alt skal til himmels, så, altså, jeg husker, jeg traff en tannlege som var daytrader. Hun drev og holdt på med dette her ved siden av, og liksom, for det var ingen fare, for aksjer gikk ikke ned. Nå viste det seg at liksom, ikke sant, par år etter, at du ville hatt kanskje 5 ganger så høy avkastning hvis du hadde puttet pengene i et indeksfond, men det var gøy mens det holdt på. Så det er den der å forsøke å ha litt grann fornuft bak ting da. Altså litt grann kunnskap om markeder og kunnskap om hva det om verdsettelser bak det man holder på. Altså fra COVID kom, så fikk du en helt ny generasjon, en helt ny masse av investorer inn i markedet som trodde var bare å kjøpe hva som helst. Aksjer gikk jo aldri ned, så det var jo ikke et problem. Og hvis du ikke skulle ha aksjer, så nei, bitcoin var jo kjedelig, for det gikk ikke opp 1000% på en uke. Ikke sant? Altså, hvor er disse tingene de kjøpte nå? Ikke sant? Og så er det jo det der, altså ta for eksempel bitcoin, det er ikke bitcoin sin feil, for det er jo vår egen, altså den som gjorde sin feil. Altså du kan ha bitcoin, og det er kryptert, og du hele greia, men så putter du det on exchange, og dessverre så putter du det på FTX. Ikke sant? Og det var ikke sikkert enn at hvis børsen gikk ned, så tappte du pengene dine. Og det er en tragedie i seg selv. Jeg så ikke det der komme. Men jeg må innrømme, altså jeg hørte et intervju med Bankman-Fried, altså du var den første som mente at han, fyren var splittig gæren og var fake, i hvert fall overfor meg, jeg hadde ingen idé, men så hører jeg et intervju med han nå som var fra tidligere, og en fyr som sier like for hvert tredje ord, er ikke genial, altså. Så enkelt er det. Hva, du liker ikke veldig girl engelsk? Nei, det gjør jeg ikke. Det gjør jeg ikke. Jeg hørte jeg hørte på en podcast, nå skal man ikke drive og karakterisere andre, men det var, jeg tror, Gud hjelp meg, det var Bloomberg. Ja, det var jo selvfølgelig advokatscenen. Nei, det var ikke den, det var et eller annet, hvor noen har en sånn der raspende, en annen kvinnelig reporter, som sikkert kunne stoffet sitt, men har sånn der raspende. Det heter Vocal Fry, det du refererer til. Det er, for å si det på den måten, det var mer enn stemmebåndet som var Friday hos den personen, altså. Det er jo sånn som hun snakker, og Kim Kardashian, det er Vocal Fry. Men, ok. Du, denne episoden blir ganske lang. Vi hadde jo 2 kommersielle innslag i dag som var veldig spennende. Har du noen kommentarer til de intervjuene med de 2 selskapene? Nei, bare, altså, jeg synes jo det er morsomt og interessant å lære ting. Og da å lære om de 2 selskapene, synes jeg er superinteressant. Jeg synes virkelig, og jeg liker det formatet fordi det blir veldig konsentrert. Så ledelsen da i de selskapene er nødt til da på en måte å kondensere sitt budskap slik at liksom de får frem det viktige med selskapene. Så jeg synes begge var kjempebra, så jeg gleder meg over å høre begge. Kommer til å høre det igjen når jeg hører igjennom denne episoden. Og en ting jeg synes var så artig, fordi at en av motivasjonene bak å lage det formatet, det er mulig vi kanskje endrer litt navn på det, men det heter med deres egne ord foreløpig. Og litt av poenget med å kunne snakke rett med en sjef. Vi starter liksom med næringslivet først, i stedet for å spørre en analytiker hva et selskap driver med. Fordi at på CNBC for et års tid siden, litt over det, så var det en forvalter som hadde investert masse i et selskap som heter Upwork. Så var han intervjuet på CNBC,
Og som amerikanere flest så var han dødsflink å snakke. Og det var liksom bare, han hadde masse lingo han kastet ut, og masse, han kunne masse indikatorer om selskapet på rams, og ikke måte på, han var interessert i selskapet på grunn av en veldig fordelaktig verdsettelse og så videre. Og så sier han programlederen da, å ja, artig med at du investerte i Upwork. Hva er det egentlig Upwork driver med? Og så blir han der karen helt bleik. Og så vet han ikke hva selskapet driver med. Det er selskapet han har investert i selv og sitter og promoterer på verdens største finans-tv-kanal. Så hver gang når jeg gjennomfører de her med deres egne ordintervjuene, så er det det første spørsmålet. Hva er det dere driver med? Fordi at det er jo, altså man ser aksjer på en børs og sånn, så glemmer man litt av at det her er jo det samme som å drive en kiosk langs landeveien. Altså du må tjene mer penger enn du bruker, og så må du klare å betale lønn og husleie og alt mulig, og så er det å sitte igjen med mest mulig. Jo, men det er jo også slik at hvis ikke ledelsen i selskap klarer å forklare hva selskapet driver med, sånn at hvem som helst klarer å forstå det, så har de virkelig en utfordring. Så det å kunne forklare det slik at jeg skjønner, ok, det er det dette selskapet driver med. Ikke sant? Altså det er jo, og du har da den tiden å gjøre det på, det er, jeg synes det er bra. Jeg synes det er veldig bra. Ja. Men da tror jeg vi runder av denne påskeepisoden. Nå ble det jo litt lengre enn vanlig, men sånn er det når vi har mye på hjertet. Du har mye på hjertet, strengt. Ja. Hva du skal gjøre i påsken, da har du bestemt deg? Ja, det blir skigåing. Du kommer til å dra på fjellet. Du drar på fjellet? Hvordan fjell? Hva sier du? Hvordan fjell så folk kan ståke, da? Jeg tror jeg skal droppe den. Vi bare legger koordinatene inn i beskrivelsen. Men fant noe ledig i dag morges. Ja, det er ledig ting. Ja, det var det. Så det ble bra. Men for øvrig, jeg var i Nordmarka på lørdag morgen, gikk ut tidlig, og det var knallføre. Det var vanvittig fint. Og det, nå snakker jeg Nordmarka syd, for jeg gikk ut fra Frognerseteren, og det var virkelig fint, altså. Så, jeg var litt overrasket at det var så lite snø når jeg kjørte over Dovre, blant annet. Ja, det var plenty snø i Nordmarka. Det var utrolig fint nå i helga med sola. Ja, det var helt nydelig. Det eneste er at det var, jeg gikk vel ut sånn i 7:30 på morgenen, og da var det ganske greit, men når du begynte å komme tilbake igjen, så hadde jo solen begynt å ta enkelte steder, så plutselig, altså du merket veldig sånn gliforskjell da, om du var i områder som, hvor solen hadde tatt eller ikke. Men det var utrolig bra, og da var det, altså på kikk ut, klokka var vel cirka 8:30 eller noe sånt, og på morgenen var det fullt av ski utenfor, altså jeg vet ikke om det var folk som hadde overnattet eller hva, men det var i hvert fall mye ski der. Ellers så møtte ikke folk, noe særlig folk i løypa før ved, hvor var det da? Ved Kobra, nei, ikke der engang, altså ved Blankvann på vei tilbake, tror jeg. Kan det være folk som var ferdig med afterski igjen litt sent, som du så? jeg tror ikke, jeg vet ikke hvordan det er, i hvert fall. Jeg pleier ikke å stoppe, men jeg er så lite norsk. Jeg har aldri vært på afterski. Og jeg interesserer meg så uhorvelig lite for afterski. Jeg vet nesten hva det er. Afterski kan være bra, men jeg tror ikke du finner den store afterskien på kikk ut, for å si på den måten. Jeg er så lite norsk. Jeg liker ingenting som nordmenn liker. Jeg vet ikke hvor jeg er fra. Jeg er liksom ingen. Nei, det er vel ikke så mye afterski rundt liksom, altså, på langrennsdestinasjonene, for å si på den måten. Det er vel det tilhører mer av alpine. Ja. Men det er sikkert veldig artig. Men Norge kan ha bra afterski, altså det... Ja, det tror jeg. Ja, ja. Supert, men da får du god påske, og så får du bare legge ut noen bilder på Twitter fra afterski. Ja, det blir nett på det. Så er vi tilbake neste mandag også. Ja, ha en trygg og fin påske. Skal vi se om vi ikke klarer å få en ekstra episode denne uka også. Hvis vi klarer å dra Peter fra flaska, så får vi kanskje stille noen spørsmål og svare. Kanskje intervjuer hvis vi får det til. Stranger things have happened. Ha en fin påske.